Det er litt lettere for han Kasper som redigerer. Det er en liten klapp der, har jeg fått beskjed om. Er det Kasper Antonsen? Kasper, nei, ikke Kasper Antonsen. Hvilken Kasper er det? Det er ja, Kasper Bugge. Kasper Bugge. Det er Juicys egen lydmann, alt mulig mann, lydmann, videomann. Ja, det er vel han, uten han så går vel ikke en kjappa rundt det. Ok. Da, han, er det, da er det shout-out til Kasper Bugge. Absolutt. <I fader. laughs> ja, det er, tok 14 episoder før jeg ga han det han fortjente. Men, så Jørnis, han klipper ikke og redigerer alt kjærlig av produsent på alt som Juicy Produce produserer? Ja, jeg tror Jørnis har et slags mission nå for å prøve å bruke alle penger sine på det. ja, det er bra. Nei, han har gunnet på, så det er jo studio, og så er det Kasper da. Ja. Tror jeg Kevin er jo på noe payroll her også. Kevin er en slags vaktmester, alt mulig mann. Ja, men det har skjønt at Kevin er elektriker, rørlegger og snekker i en og samme person. Ja, er det ikke det? Ja, okay, ja. Han har pusset på hele leiligheten til Jørnis. Ja, ja. Jeg fikk så hele leiligheten til Jørnis. Har du? Der. Nei, jeg. Kevin, ja. Ja, Kevin, ja. Han har bare drevet å fikse og fikse og fikse. Ja, han bor der. Ja, vet du. Ja. Han skulle kanskje begynne å leie av min kjæreste også. Nå, fordi han må jo ut av hjørnet sin, for hjørnet skal tilbake sin. Ja. Og så tenkte du, så ville damaen din pusse opp. Det sa vi ikke til Kevin, nei. Men vi sa det er ledig her i hvert fall. Ja, okay. Og det er litt ting å gjøre. Ja. Neida, men så var det for liten seng da. Ah. For litt alkove-drit. Åja, ok. Ja. Ja. Sånn det ble ikke det nå. Det ble ikke nå. Det er det du som skal pusse opp da, eller? Nei, den, skal ikke, den trenger faktisk ikke å pusses opp. Det var egentlig bare at vi kan leie den ut. Ok, ja. For hun bor hos meg. Nå skal ikke jeg være sånn fordomsfri, men du slår meg liksom ikke som sånn handy. Handy, nå bytter jeg stikkontakt. Det er helt riktig, ja, ja. Alle fordommene stemmer der. Det er null altså, det er sånn flaut når man begynner å bikke 30 og ikke kan noen ting. Ja. Fordi alle kan jo noe. Men jeg kan ikke noe. Nei, men jeg er, alt outsources da. Jeg er jo helt lik. Ja. Det, er liksom sånn der, det er litt deilig, for ja. du er jo en bygdens mann. Ja, så det gjør det ekstra ille. Er det Skarnes eller Årnes? Årnes. Det er Årnes. Ja. Men det er sånn at folk ser på meg, så, han er ganske skrubil, og så fikser en seng på en måte, eller et eller annet. Ja. Så er det... Altså, men du kan ikke? Nei. Vi kjøpte jo ny barne... Eller den eldste kiden gikk fra sånn barneseng til stor seng da. Ja. Og så hadde jo samboeren min kjøpt en seng da, på Finn. Ja. Og så fikk vi den fraskrudd, eller i deler da, uten bruksanvisning. Ja. Og det var nære på skilsmisse, eller ja, at samboerskapet røyk der. Ja, men det skjønner jeg. Og men for jeg brukte jo kanskje 2,5 dager på å få opp min seng med bruksanvisning. Ja. Så uten bruksanvisning så hadde jeg gitt opp. Var det Jysk, eller? Det lurer jeg faen meg på. For det er var, det verste. Jysk var det? Ja, for det, IKEA, det er jævlig, men når det kommer til Jysk, det er liksom sånn på et helt nytt nivå. Det var noen sinnssyke varianter der. Selv med bruksanvisning, så var det liksom, så måtte jeg demontere den sånn 3-4 ganger, fordi det sto ikke, altså rekkefølgen var jævlig viktig selvfølgelig. Ja, ikke sant. Det burde man jo skjønt. Så er det jo, altså det der bruksanvisning er på størrelse med en manifest, altså det er jo, ja, så det er jo ikke bra i det hele tatt. Men det er, hva gjør du, hvordan er livet om dagen? Livet er helt fantastisk nå. Ja, er det det? Ja, det er så hyggelig. Ja, jeg har ingenting å klage på. Nei. Jeg har liksom, men jeg er ikke en fyr som leiter heller. Nei. Og leiter etter ting å hate på, eller sånn, faen, ta det, eller sånn. Det er selvfølgelig mange ting som kunne gått bedre, men jeg har ingenting å faktisk sånn klage på, eller sånn, at det er dritt nå. Ja. Og det er veldig digg. Men jeg er også veldig god til å sørge for at jeg ikke havner i en situasjon hvor jeg synes at ting er dritt. Ok. For jeg prøver å tilrettelegge mest mulig for å kunne være mest mulig livsnyter. Ja. For jeg skal ikke si at jeg kjenner deg veldig godt, men jeg har pratet en del ganger med deg og sånn, men du slår meg liksom som en fyr som, jeg ser for meg at du har et, altså du koser deg i livet ditt. Mm. For jeg ser liksom sånn her, forrige gang jeg pratet med Instagram, så bare, nei, jeg er i Spania, og i dag så bare, nei, jeg skal spille litt golf på dagen egentlig, men jeg kan på kvelden. Ja. Så, ja. Det er jo det livet jeg prøver å leve, og så må jeg jo selvfølgelig jobbe litt innimellom, for å få muligheten til å dra til Spania og på golftur og spille golf på dagtid og sånne ting. Så jeg gjør jo på en måte jobben med og takker jo ja til flere firmajobber enn jeg vil, kanskje. Ja. For å kunne ha det litt dritt i en time da, men nyte
nyter, da får jeg kanskje en uke hvor jeg kan bare kose meg med golf og tut og kjør. Jeg har snakket mye med Henrik Flatseth om det, sånn, han takker nei til veldig mye, og snakker veldig mye om at penger, at han ikke bryr seg så mye om pengene. Ja, men det har jeg tatt den på. Ja, du har det. Ja, for han var gjest i podcasten her, for jeg så han var på Volkange. Og så første timen der han ikke hadde drikket vin, så sitter han og sier at penger er ondskap. Ja. Og så har han 2 timer uten å ha fått seg 3 flasker vin der, så bare, jeg dro inn 2 bananer i år, jeg gjorde det. Ja, jeg gjorde det, ja. Det er jo, men når du drar inn 2 bananer, så er det jo også lettere å si at penger er ondskap. Ja. Men når du drar inn 300 000, så er det ikke så, da er det plutselig mye større bekymring i hverdagen da. Ja. Enn at han kan si, jeg driter, jeg snakker nei til en firma, jeg trenger ikke penger, det er ondskap, det er jo livet det handler om. Det er kvalmt. Ja, det er jo det, hvertfall som vet at payrollen er bra. Så, nei, men jeg passer på å gjøre jobben, og så prøver jeg å leve mest mulig som pensjonist. Faren min ble pensjonist i år, og, da, og det livet han lever synes jeg virker så vanvittig tiltalende, sånn. Jeg skjønner at det er for tidlig. Akkurat fikk jeg 30 år. Å pensjonere seg. Og jeg vet at det er 40 år til. Jeg er ikke halvveis til pensjonistalder. Men jeg higer etter å ha en sånn pensjonisttilværelse. Med, hvor det er lave skuldre og alt sånt. Og i hvert fall så lenge jeg da ikke har barn. For det skjønner jeg at blir et sånt skille. Hvor jeg kan nyte livet mye mindre. Og gjøre de tingene. Dra på ferie eller spille golf eller ja. Men så når du sier at du, liksom, at du liksom tar tak for at du skal ha det bra, er det noe sånn der spesielt du må gjøre sånn der, ok, det er 5 punkter i livet til Rasmus som er på plass for at han liksom skal kunne ha det bra? Og det, nå høres det ut som at jeg er en sånn Nils i Jonas Bergland type, det er jeg ikke, men det å føle seg i litt bra form, det å, eller det trenger ikke å være, ha god kondis eller løfte så jævlig tungt, men det å ha trene litt sånn innimellom, det gjør at jeg føler meg mye bedre og kan klare å nyte mye bedre. Ja. Og ha det ryddig. Ja, ikke sant. Ja. Ha det ryddig hjemme er også sånn, gir meg også sånn sjelfred. Det kan du også drite i når du får barn. Det skjønner jeg også. Så jeg på en måte nyter det nå, det samme med golfen også. Jeg koser meg veldig hvis jeg får spilt golf mellom 1 og 3 ganger i uka. Det er helt konge hvis jeg får til det. Så, og alt det her handler om at jeg ikke har barn. Ja. Absolutt alt sammen. Og jeg skjønte, jeg begynte å spille golf i 2019, tror jeg. Spilte min første runde. Og da, så nå har jeg bestemt meg at jeg må bli god nå. Ok. Og det er derfor jeg spiller litt over mye. Altså folk sier, faen du spiller hele tiden. Og ja, jeg gjør egentlig det. Men jeg må bli god nå, for jeg skjønner at, si at jeg får en kid om et år da, for eksempel. Derfra ut så er det jo mye sjeldnere. Jeg sier ikke at man aldri får gjort det igjen. Og det kan jo være andre aktiviteter liksom, men, altså sånn, men jeg må bli god nå sånn at jeg kan surfe på det nivået ut livet. Ja, ok. Fordi, skjønner du hva jeg mener? Sånn at hvis du kommer ned til, nå vet jeg ikke hvor mye golf du kan, men sånn, hvis du kommer ned til sånn, mot 5 i handicap da, da er du en veldig god golfspiller. Og da trenger du ikke, og da kan du ha ikke spilt på et par måneder, og så er du decent allikevel. Hva er du, hvor er vi i terrenget nå? Nå er jeg på 7,5. Ok, vi nærmer meg. Du rekker det. Men samtidig så er det jo, så går det litt opp og ned. Jeg har ikke stabilisert meg der. Nei. Jeg kan ofte spille til 10, 12, 13, 14. Ja, ok. Så det er, ja. Nei, for jeg kan jo ikke veldig mye glemt, men jeg liksom spiller når jeg drar og spilt hockey. Ja. Da hadde vi sånn sponsorturneringer på golf og sånn, og så hadde jeg en ganske kul greie i påsken. For det er min da, det blir da min stesviger for da, altså de foreldrene til dame er skilt, og så har de gifta seg på nytt da. Ja. Han er jo veldig opptatt av golf, og har spilt mye golf. Og da satt jeg med han hver kveld og så på Masters, for vi så på Victor Hovland. Jeg hadde aldri sett på golf før, jeg koste meg noe jævlig. Jeg liksom tenkte at golf er dritkjedelig å se på. Men det faen, det var nydelig å se på, så jeg koste meg veldig. Når jeg gikk og la meg, tok med telefonen inn, fortsatte å se på senga. Ja. Det var egentlig veldig kult, ja. Det er jo, det gjør jo noe med interessen at man har Victor som driver og kriger i verdenstoppen da, og holder på å vinne de største turneringene hele tiden. Det er sikkert det samme som med sjakken og med Magnus Carlsen og sånn da. Ja. Det har jo litt å si. Ja, når du har noen å heie på, så setter du deg litt inn i reglene, og så er det plutselig, med en gang du kan reglene og skjønner hva som er greia, så er det jo inne da. Ja. Samme Formel 1 og Netflix-seriene og sånt. Ja, det hjelper jo veldig, ja. Så, jeg hadde jo ikke sittet og sett på sjakk hvis det ikke var for Carlsen, tror jeg. Nei, du sitter ikke og ser på Vichy Annan mot han der Nakamura, eller hva, bare fordi du er interessert. Ok, Henrik Flatseth kunne gjort det, for han er sånn sjakk, han er litt sjakk-nerd. Ja. Noen kunne gjort det, men da er du jævlig interessert. Jeg er spesielt interessert, ja. Ja.
jeg er ganske interessert i golf, men jeg ser ikke på de turneringene når Victor ikke er med, for eksempel. Nei, ok. Da er jeg ikke så interessert. Men du følte kanskje med, det kan kanskje du forklare meg hvor spesielt det var, for det så jo... Jeg satt og følte med på den forrige turneringen nå, hvor alle de stod ut av vann på. Hvor han der klubb... jeg skal prøve å forklare det, så folk skjønner det. Det var en amatør da, som hadde vunnet en mulighet for å være med de proffene, er det riktig å si? Ja. Ja, og så gjorde han det dritbra, og gikk videre fra køtten, og så ble det sånn der begående historie, fikk hole in one der, og det var helt sheriff. Ja, det ble en veldig eventyrhistorie. Ja. Det var en turnering som heter PGA Championship, som er en av de fire major-turneringene. Det er de fire største turneringene. Ja. Og PGA Championship, den turneringen, så får på en måte mange PGA pros, altså, og da høres det ut som at de er profesjonelle spillere, men det er trenere. Det er akkurat som du sier, han er amatørspiller. Ja. Han er trener i sin klubb, liksom. Så han er en kjempegod golfspiller. Men han er jo milevis unna de beste i verden. Ja, okay, ja. Men han var en av de da som klarte å kvalifisere seg inn der. Og jeg tror det var 10 stykker eller noe sånt. Og de 9 andre havna jo... Det var rett ut. Altså, rett ut. Og langt, langt bak. Og han klarte den køtten. Det var jo som vi sier at halvparten ryker ut etter 2 dager. Han klarte den. Kom seg videre. Og ble en litt sånn helt da. For han var den eneste amatøren som klarte det. Og så fikk han gå siste runden. Med legenden Rory McIlroy, ja. Som jo han måtte klype seg i armen hele tiden, og kunne ikke tro at han fikk lov til å spille med han. Det er jo ikke sant, største helten hans. Jeg så intervjuet med han, og han fikk beskjed om at han skulle gå med han McIlroy, ja. Og så han tok av seg krepsen, og jeg bare, ja, i alle dager, er det kønt? Ja, det er jo helt sinnssykt. Ja. Det er som en eller annen fyr i cageball Nydalen, liksom, som bare herjer i en cageball, og så blir han kvalifisert igjen til... VM, ja. og så skal han spille med Braut. Ja, ja, det er liksom så sjukt det er, liksom. Ja, spismakeren til Braut her. Ja, ja, ok, ja. Ok, var du noe interessert i golf før 2019? Eller var det liksom bare da? Nei, ok. Så ikke på, det var ikke noe sånn særlig, altså. Det var bare kjærlighet for første blikk, liksom, og så var det bare, ja. Så er det litt sånn, når man blir eldre, i hvert fall når vi kanskje bikket sånn 4-25 og sånn, så begynte det å bli litt sånn der, du merker at med dine beste venner, de holder jo på, de klarer jo å se jevnlig nok og sånn, men de som er liksom hakk utenfor, som du egentlig er glad i, og som du vil være med, men som de gangene du har tid, ikke på en måte får prioritert, eller motsatt også, fordi vi jobber jo mye helg og kveld, ikke sant? Ja, ja. Og det er da de har fri, så det er liksom klønte. Så ble liksom flere og flere begynte å spille, og så ble det en sånn fin måte å catche opp med nummer 6, 7 og 8. Okay. I nest innerste sirkelen. Ja, andre laget. Ja, elektronskalle. Ja, okay. Av venner. Elektronene fikk rundt. Ja, okay. Og protonene og neutronene, de holder det på. Ja. De ser det jævnlig, men elektronene... Det er gøy. Du har karakter i naturfag. Ja, jeg har det. Jeg har jo... Det skal jeg faktisk få frem her. Jeg tror jeg er den beste eleven på Snans noen gang. Det tror jeg, faen meg. Er det sant? Ja, det tror jeg ikke langt nå, fordi... Jeg var veldig dårlig på skolen på videregående, fordi jeg flytta jo ut hjemmefra og begynte på NTG i Bærum. Ja, på hockey. Ja, på hockey, ja. Så da flytta jeg liksom ut fra når jeg var 15. Ja. Og det er tidlig. Det er tidlig, ja. Det er for tidlig. Ja. Og så var det liksom, gikk det vel 1,5 år, så var det liksom opp på A-laget, og de trente jo på dagen. Ja. Så jeg var jo ikke på skolen, ikke sant? Nei. Men er ikke det noe NTG burde... Er ikke det hele greia? De skal legge til rette for det? Jo, men de legger jo ikke til rette for at man skal spille meg på A-laget, på en måte. Eller, de prøver da. Altså, jeg skal jo ærlig innrømme at jeg var ikke sånn, jeg bare, vær så snill, sette opp en ekstra naturfagstime til meg klokka 7 på kvelden. Nei. Altså, du måtte ha gjort jobben etter trening, altså på kveldstid, da. Ja, ikke sant? Og jeg tenkte jo, da jeg var liksom 15-16-17 her, så tenkte jeg sånn, jeg trenger ikke en skole her. Nei, du skal jo spille NHL. Ja, ikke sant? Hvilket lag spilte du på? Frisk Asker og Lillehammer. Wow, så du var så høyt oppe da? Ja, det var, jeg var ikke noe dominert. Men hva var det du ga deg, og hvorfor ga du deg? Jeg ga meg når jeg var 23 eller 24, ja. Det er ikke så lenge siden. Nei, det er du ikke det. Du ga deg ikke da du var 15-16 når alle gir seg, liksom? Nei, jeg holdt ut noen år til. Jeg ga meg egentlig på grunn av det skolegreiene, for jeg skjønte at det her blir jo ikke noe, proff. Spilte du med Folle? Ja, spilte på lag med Folle. Ja, du gjorde det? Ja, ok. Så jeg skjønte at det her blir ikke noe proff, og hadde ikke vitnemål. Nei.
Og synes, hva faen, det her er en mørk side. Kjenner meg igjen. Ja. Det er få studiepoeng i det rommet her. Men du har kanskje fått noen etter hvert. Ja, så jeg tok jo opp... Jeg tok 16 eksamener på Sonans. Fikk 6 på alle. Nei. Jo. Og så... Bare en reklame for Sonans. Men var du da i timer, eller leste du for deg selv? Nei, jeg var i timer. Ja. Jeg var inne på Sonans hver dag. Satt der 12-13 timer om dagen. Ja, ikke sant? Ja. Og da når du går all in, så går du all in da. Ja, da går jeg all in. Så da skal jeg komme i bussen. Ja. Ja, så det var derfor. Da måtte du ha det snittet der. Ja, det er vel, jeg tror det var 6,2 eller noe sånt, ja. For å komme inn, for det jeg hadde med alderspoeng. Og da endte du opp med et snitt på? 6,3 eller noe sånt da. Så du kom inn på bussen? Ja, jeg kom inn på bussen, ja. Og begynte du der da? Ja, ja, ja. Har du gått der? Ja, jeg har gått 3. Har du fullført? Nei, jeg har ikke fullført, nei. Jeg har permisjon nå. Så du skal ta det opp igjen på et tidspunkt? Nei, vi får se. Ikke, du har fullført 3,5? Ja. Og da har du 2,5 igjen? Nei, 1,5, ja. 1,5 igjen. Jeg burde jo egentlig gjøre det da. Men ja, vi får se. 1,5, så er du jurist? Mhm. Ja, for det synes jeg fader meg. Men det går jo an sikkert å gjøre 1,5 år på 2,5 år eller noe sånt. Ta det litt halvlungt liksom. Jo, det, jeg må prøve å finne på et eller annet sånt, ja. For nå har jeg liksom, ja. Hvor lenge kan du ha pausa? Jeg tror det er et år. Og nå har du hatt? Ja, det var fra januar da. Altså du har, ja ikke sant, du sluttet i januar? Ja. Ja, men for å satse 100% på humor? Ja, ja, også var det var jo egentlig det at jeg bare satt med deg og sa, vet du hva, det her får vi til å gå rundt, ikke sant? Og så var det sånn, for når jeg hadde 2 barn i juststudier og gjorde mye stand-up, så var det sånn, da var det jo fra 6 om morgenen til 11 om kvelden, og så gjenta bedriften hver dag, så det var jo ikke forbi Akersjøl, og bare, faen, det ser litt fristende ut akkurat nå. Ja, ja. Ja, det skjønner jeg, altså, fikk fader. Så bare sånn, nei, nå må jeg gjøre et eller annet, og så bare satte jeg meg med et sånt god gamle måte på et regnark, i slutten av desember, så bare, ok, hva har jeg jobb frem til mars da? Og så bare sånn, ok, men det her går fint. Og så rullet det egentlig på etter det da. Fett. Ja. Det er jo fett. Ja, det er gøy. Men det er jo også litt sånn... nå er jo jeg veldig støttende til at du gønner på og får humorkarrieren. Ja. Jeg bare... Jeg vil jo ha sjekket hvor lang pause du kan ha. Også fordi når kidsa begynner å bli litt eldre, så blir du litt mer selvgående og krever ikke like mye. Det er akkurat det. Og da kan du liksom hoppe tilbake og ta et fag i halvår, eller bare noe sånn litt sånn low-key. For det hadde vært kult, for hvis jeg ikke skal bruke det, så føler jeg det var kult å ha. Ja, og så er det Kevin Kildahl og Jan-Tore Kristoffersen trenger mest sannsynlig hjelp på et eller annet tidspunkt. Så da har du noe å forhandle med Kevin med hvis han skal fikse opp hjemme hos deg. Ja, han fikser badet. Så får jeg deg ut av knipa her, og så tar du badet. Ja, ikke sant? Ja, jeg må jo finne på et eller annet der, altså. Men det var kult, det visste jeg ikke. Nei. Men du sa at det er ikke noe studiepeng hos deg heller? Det er faktisk en løgn. Fordi jeg har hørt en historie om deg som jeg synes er jævlig gøy, så vet jeg ikke om det er sant da. Mm. Det var at når du var ferdig på videregående, så begynte du på stand-up-linja på Ringerike, så slutta det til et halvt år, for da skulle du satse på stand-up. Er det? Det var vel egentlig ikke for å satse på stand-up, men jeg gikk på stand-up på revylinja på Ringerike Folkehøyskole. Første halvåret så hadde vi bare revy. Så skulle vi ha stand-up på nyåret. Det var egentlig det jeg var keen på. Ja. Men så syntes jeg at det var så dritt å bo i Hønefoss. Ja. Så jeg slutta og tenkte, vet du hva, fuck it. Folkeskole, det var ikke så seriøst som jeg hadde håpet. Nei, ok. Jeg skjønte jo at, jeg vet jo hva folkeskole er, men det var litt for mye av det. Ja, ok. Ja, ja. Så jeg følte ikke, så jeg tenkte, ok, vet du hva, jeg hater Hønefoss så intenst nå. Mm. Og det er deg, det. Jeg hørte om han ene som gjør det. Ja, det var meg. Ja. Og så tok jeg opp, begynte å ta opp fag for å få det vitnemålet som jeg ikke fikk da jeg gikk ut av videregående. Og så tok jeg lappen, og så tok jeg da dette RDK-kurset. Ja. Det gjorde jeg da på den våren, alle de tingene. Okay. Så jeg fikk jo livet mitt på stell, og var i gang med stand-up-karrieren på en måte. Før, jeg gikk sammen med Jørgen Epe og Kim Hafskjær. Ja, ok, ja, gøy. På den linja. Så før de på en måte var ferdige der, så var jo jeg litt i gang. Ah. Så det var jo egentlig en avhørelse jeg synes var veldig bra. Det som ikke var så bra var at da hadde mamma og pappa akkurat betalt hva heter det, når du betaler sånn, for du må betale for å gå på folkeskole, ja.
Men så måtte jeg betale en sånn semesteravgift, ja. Semesteravgift for det neste halvåret. Den hadde jeg akkurat betalt. Selvfølgelig. Akkurat betalt. Jeg tror det var over 20 000 kroner. Ja, ja, ja. Så det var bare sånn, ja, sorry. Ja. Men de støtta det da. Men ja, men ja nei, det, ja. Du begynte jævlig ung da, med stand-up. Ja. Jeg gikk på det kurset i 2011. Ja. Det var jo 20 år. Ja, ok. Ja. 19 faktisk til og med. Ja. Jeg føler det mange som, jeg startet ikke før jeg var for meg, ja, 26, ikke sant? Ja. Jeg føler det, jeg føler det var sånn der at, det er jo ikke så gammelt, men for det er folk som finner ut at nå er 40 og at, absolutt. Nå, men det er kanskje mellomting da, ja. Det er jo, det var jo, det er jo mye prøving og feiling, men et, altså det tar ikke så langt, det tar jo kanskje 2-3 år, hvor du kanskje gjør alle de typiske tabbene, og har de samme tankene, og du bomber, og du hater livet ditt, og du finner ut av hvor mange ganger må du gjøre en tekst før den blir bra, hvor ofte trenger du å skrive nytt, hvor ofte bør du skrive nytt, alle de tingene. For jeg husker første gangen jeg gjorde stand-up, så hadde jeg invitert masse venner, jeg hadde forberedt meg dritbra, det gikk dritbra. Ja. Og gang nummer to så var jeg sånn, jeg skal ikke være en sånn som gjør gammelt. Nei. Det er ikke gammelt, bare fordi du har gjort det en gang for 3 uker siden. Så det ble jo finslipt på det selvfølgelig, men da var det alt nytt, og det gikk dårlig. Ja, jeg hadde akkurat samme. Ja. Og jeg kjørte den første 7-8 gangene, ja. Så jeg hadde noen forferdelige bombinger der. Men så sitter du igjen med en bunke på 75 minutter med dårlig materiale etterpå, da. Ja, så det er fordelen. Det var masse drit du kan sende ut. Ja, sånn at jeg ikke har forbrukt en dritt, men ja, nei, da var det liksom sånn her, jeg hadde noen tanker der, det, ja, det er for angst bare å tenke på det nesten. Jeg føler at det første kvarteret er veldig enkelt å skrive, egentlig. Jeg følte at jeg, de fleste har, når de starter, så er det noe gull der, for det er ting man har tenkt på lenge, og sånn, hvis jeg en dag skal gjøre det, så vil jeg snakke om det, og så du har liksom egentlig forberedt deg litt til det, så begynner du, når det kvarteret begynner å bli litt slitt, så må du jo, så får man jo se hva folk er laget av, da. Ja. For det er jo mange komikere som har hatt et godt kvarter, ja. Men det er ikke så mange som har hatt en god time, for eksempel, nei. Som har holdt samme nivå, så det er jo, ja. Det er vel komikere som har blitt millionære på et kvarter nesten, nærmest. Ja, vil jeg si. Ja, ja, men ikke langt unna. Jeg vil ikke å oute folk, men det er ikke langt unna. Du finner en greie eller to greier som funker litt, og så gjør du det da. Mm. Men var det sånn der, når du begynte, var det sånn der, faen, der skal jeg, var det sånn en gang, faen, der skal jeg, det her er greia, liksom? Ja, det var egentlig, jeg tror egentlig det var det, altså. Det var, det var litt sånn, det røsje var jo jævlig skummelt, men det var jo også helt vilt digg når det gikk bra. Så det var jo, du ville jo bare tilbake, det var jo som en rus da, det er jo veldig klisjé, men det var jo som en rus hvor du bare, når du står der, alle ler, og du vet at, åja, men det er veldig snart nå, kommer det enda bedre vits. Ja, ja, ja. Og du bare står og koser deg og venter til det er ferdig med å le før du kommer med en ny. Den følelsen der var jo bare sånn, ikke at det skjedde hver gang, i hvert fall ikke starten, så var det liksom, det var verdt å bare håpe på det da, og det er det samme som med golfen. Innimellom så kommer det der, de drømmeslagene på løpende bånd, og du er bare sånn, det her er så jævlig fett, og så går du på trynet på neste øl, men altså på neste gig, men det er, sånn er det jo. Men det er gøy at du sa det, for jeg hadde jo Merete Rinstad her inne for et par episoder siden. Hun sa at første gang hun gjorde stand-up, ja, hun lyver da, men tipper hun sa det, første gang hun gjorde stand-up var bedre enn heroin, så sa hun det? Ja. Ja. Bare med mer rush enn når, og hun er glad, eller var glad i, ja, hun vet hva hun snakker om, ja, hun snakker om. Ja. Så det er den klisjeen din, ja, det, selv jeg har ikke prøvd noen sterke stoffer, så jeg kan ikke sammenligne det egentlig, men jeg kan jo bare se for meg at det er noe lignende hvis du stoler på fagfolk i hvert fall. Men ble du god fort da? Var det sånn der altså, ja, jeg følte egentlig at det første kvarteret var bra, ja. At, at jeg gikk litt sånn raskt opp og frem i starten. Jeg hadde en sånn, jeg har jo fortsatt en ganske cocky stil, men da var jeg, i starten var jeg ekstremt cocky liksom. Da var jeg så Oslo Vest og så capen bak frem som det er mulig å få det. Men jeg tror at, og innimellom så kom jeg meg ikke unna med det. Innimellom så ble jeg litt hatet, og bare, hvem faen tror du er? Ja. Og det var noe greit å kjenne litt på. Og lære litt av, åja, jeg må jo prøve å bli, jeg må jo bli litt likt da, ja. Jeg kan ikke være helt ufyselig, men ja, jeg var,
det, altså, vi hadde en fordel av jeg og Halvor og Fladseth og Epe, vil jeg si. Epe kom var et halvt år etterpå, kanskje. Men vi startet liksom rett før den der bølgen kom, hvor Jørnis og Martin og Farli og alle de begynte, og etter det så balla det bare på seg, så ble stand-up så jævlig mye større, så dritfort. Så vi hadde egentlig litt flaks med timingen også, tror jeg. Så var jo, jeg synes jo, alle, vi var også flinke komikere, men det er ikke sikkert at vi hadde kunnet stige like raskt i gradene og komme oss inn på latter såpass raskt som vi gjorde hvis vi hadde startet i dag, liksom. Fordi det er dritmange gode nå, og masse kamp om beina og om spotten og så vi, ja, jeg har alltid vært litt sånn takknemlig for at vi startet rett før resten av folka. Ja, for når jeg visste at du skulle komme, så hørte jeg på, jeg husker, nå burde jeg gitt, det kan kanskje du gi kredit, men jeg hørte på en annen podcast hvor du snakket om at de første gangene du sto på latter, så gikk det jævlig dårlig. Ja. At det altså, var ikke bare dårlig, det var sånn krisedårlig, i hvert fall som du fortalte. Ja, ja. Det gjorde det, altså aller første open mic gikk veldig bra. Det var 5 minutter. Og det gjorde at jeg fikk en uke. Og en uke, i hvert fall på, ja, før så var det, jeg tror det var tirsdag, fredag, lørdag. Ja. Tror jeg. Og da hadde jeg jo den superkokke stilen som kunne funke bra på Josefine, fordi der var alle også Oslo Vest drittunger. Ja. Så de likte det. Jeg var en av dem, ikke sant? Og men så kommer du på latter hvor folk kanskje har tatt bussen inn fra der de bor, og det er liksom litt mer, det er folkelig, det er mann i gata, gjennomsnittsnordmannen liksom. Ja. Så kommer det en fyr på 20 år med keppen bak frem og sier at folk er støgge i trinne, liksom. Det er jævlig provoserende. Det er jævlig provoserende. Så de likte jo ikke meg fra starten da. Nei. Pluss at jeg i tillegg da hadde en voldtektsbitt. Som han, det var da, det, akkurat på det tidspunktet så var det en sånn voldtektsbølge i Oslo. Det er vel kanskje alltid litt... Ja. Noen små bølger, ja. men da var det en sånn ordentlig snakkes i avisen og sånn, så jeg snakket om at og det var jo en ironisk åpenbart tullete historie, men jeg sa at jeg alltid hadde vært glad i å surfe da. Så jeg tenkte å hoppe på den, og så, så fortalte jeg egentlig bare en historie som i mitt hod i hvert fall helt åpenbart var tull, men hvor jeg ikke fikk benneren. Jeg skulle voldta noen for jeg ville være med på greia, ja. Men så fikk jeg ikke benneren, og måtte be henne om å suge meg, og så kort fortalt så endte det egentlig med at til slutt så var det hun som voldtok meg. Ok, ja. Sånn egentlig, det var liksom det som var poenget i den. Men det kom ikke så godt fram, det var ikke så godt fortalt, det var ikke mange nok vitser, det var ikke tydelig nok tull. Så da sto jeg egentlig bare og snakket om at jeg skulle voldta noen. Ja, og før det så har du fortalt at de er støgge og at du er rik. Ja. Så det er klart, man graver jo sin egen grav da, og det gikk det dårlig, og så var jeg liksom, faen jeg, det funket jo på Josse forrige uke liksom, jeg skjønner ikke, og så tenkte jeg, ok, alle kan ha en dårlig dag. Så kom jeg tilbake da på fredagen, og liksom, ok, nå, så smelter jeg, og da smelter jeg på med enda, jeg må bare levere det enda bedre. Og det blir jo bare enda verre selvfølgelig, ikke sant, og lørdagen da, så blir jeg bare sånn, ok, nå har jeg bombet 2 dager på rad i min første uke på latter, jeg kommer aldri til å få stå her igjen, hvis ikke jeg leverer nå. Og så kommer lørdagen, og jeg totalt bomber. Ja, for du endrer ikke materiale, du endrer ikke... Jeg hadde jo ikke mer materiale, det var jo liksom bare... Det var jo bare drit det jeg hadde, og jeg hadde ikke nok til å endre, så jeg måtte bare stå i det, og prøve å selge det så godt jeg kunne. Det var jævlig vond følelse. Og de hatet meg. Og jeg merket det etter 1 minutt, og går det akkurat som det gikk på fredag, akkurat som det gikk på tirsdag, det går til helvete nå, og jeg må stå her i tiden min. Ja. Det var en jævlig vond følelse, at når du går, du vet at det er greiene med Oslo Vest, du starten går dårlig, og så vet du at nå kommer det snart noe voldtekt. Så vet du at jeg skal gå på voldtekt. Jeg skal gå på voldtekt, for det er ikke snakk om å endre på noen sånn settelig. Settlista var settlista, det var brent i stein. Ja, det er gøy. Men du må da, det gikk da tydeligvis bra etter det da. Ja, da tok det flere måneder før jeg turte å sende en ny mail, for da var jeg bare sånn, ok, jeg må tilbake til tegnebrett og jobbe på og skrive mer og bli bedre. Så da var det litt tilbake til grindingen og masse klubb og sånne ting, og så sendte jeg mail etter hvert når jeg følte at jeg hadde blitt bedre, hadde bedre materiale. Ja. For nå er det jo, nå føler jeg at du er jo, om ikke latters store siden, du står jo veldig mye på latter, du er på kontrakt eller sånn, er det ikke det? Jo. Ja. Det er jo helt jeg er veldig
veldig takknemlig for det, altså. For jeg husker den dagen jeg fikk kontrakt med Stand Up Norge, da. Ja. Så det var i 2016-2015, kanskje, rundt der. Så ville det jo det si at jeg kunne slutte i jobben min, som var som tennistrener på Nesodden. Oh, ja. Som var jævlig klønte med transport, egentlig. Sånn, det var dritlangt, og båt og buss og helvete. Så jeg hadde egentlig veldig lite tid eller energi etter jobb til å skrive, til å dra, gå på scenen. Yeah. Jeg synes det var den balansen der var jævlig vanskelig. Jeg ville veldig gjerne, men jeg hadde ikke tid og energi til å fokusere nok på det. Så den dagen jeg da fikk kontrakten, så var jeg utrolig letta. Men det var da jeg skjønte, fordi mutteren og fatteren, de har alltid vært veldig støttende. Alltid, du bare kjører på og ja, vi har trua på deg, og vært masse sett på. Og ja, men dette nailer du, liksom. Og så, men da jeg sa til dem at jeg hadde fått kontrakt, så begynte jo de å gråte. Oh, ja. Fordi de hadde jo vært mye mer stressa for min fremtid enn det jeg trodde at de var. Så de ga jo ikke meg, altså, noe tegn til at de var stressa. Fordi jeg hadde jo ikke noe utdanning, jeg begynte å bli 24-25, hva skal det bli av meg, liksom? Ja. Så da skjønte jeg at, åja faen, de har vært livredde på veien. Det er derfor det har vært så jævlig mye å sette på, for å se liksom sånn, er det noe fremtid der? Og da skjønte jeg, ok. Men det var nok familieråd etter den voldtektsvitsen. Ja, jeg håper ikke at de var og så på det, et av de showene, men nei, det var veldig, veldig kult. Og så er det selvfølgelig mange måter å leve av humor på, da. Du må ikke ha kontrakt med Stand Up Norge, liksom. Men på den tiden så var det i hvert fall sånn jeg skjønte at ja, hvis du ikke var blant de største, så var det vel en av de få måtene man kunne leve av bare stand-up på, da, i hvert fall. Ja, ja, det er det kanskje litt fortsatt. Altså, sånn, det er jo, nå er det jo mange veier til Rom, men det er jo fortsatt, det hjelper jo veldig, det gir meg en trygghet. At jeg vet at i løpet av et år så får jeg mange nok firmajobber fra Stand Up Norge, og jeg får mange nok muligheter på latter til å enten lage et soloshow, eller til å stå bare jevnlig på latter, som er en sånn vanvittig luksus. Ja. Så det gir meg roen at uansett hvor lite suksess jeg skulle ha på, hvis jeg hadde lyst til å lage tv-serier, eller radio, eller podcast, eller alt mulig, uansett hvor dårlig det går, så har jeg alltid Stand Up Norge i ryggen, som gjør at jeg kan overleve. Ja, ikke sant? Ja. Enn å slippe å bare sånn, hva faen gjør jeg nå? Nå, jeg kan ikke leve på å stå på Josefine. Nei, det blir lite liv da, ja. Så, ja, for min del så har det vært, helt alfa og omega. Ja. Rett og slett. Skikkelig, skikkelig fint, og så er det jo veldig frie til å, eller jeg føler meg i hvert fall veldig fri til å gjøre andre ting. Og så er det jo, i bransjen så er det jo veldig mye snakk om, og det har jeg altså tatt opp med dem, fordi de er ikke så glad i at man står på andre scener i Oslo. Nei. Og som jeg på en måte har en forståelse for. Jeg ser begge sider av saken, fordi de vil jo ikke det, at jeg skal, fordi de vil ikke at du skal si at du er fan av meg, da. Så vil du, hvor er Rasmus Wold show denne uka? Og så ser du, du kan stå på Hangover, eller et show på Njø for 100-150 kroner, kanskje 200 kroner, eller så kan du dra på latter til å se på 350 eller 400 kroner, så drar du jo på Njø. Ja, selvfølgelig, ja. Så hvorfor skal, eller til og med så er det jo mange steder det er gratis stand-up på, så hvorfor skal du drive og betale penger for å få sett de du er keen på å se? Som jeg skjønner. Så det er liksom en fair argument, det er jo litt sånn konkurranse og litt eksklusivitet og sånn. Samtidig så er det jo spesielt i arbeidet med et nytt show, da, spesielt, så vil man jo komme seg på scenen så ofte som mulig og grinde og skrive og redigere og bare gjøre jobben, rett og slett. Og da er det ikke alltid at latter kan tilby mange nok gigs til at man klarer å få gjort den jobben du egentlig tenker at du bør gjøre, da. Så, og da vil man stå plutselig på en søndag, det er ikke så på latter. Jeg er ikke på å teste noe jeg skrev i sted, liksom, mens jeg har det frist i minne. Men da kan jeg stikke på Hangover. Ja. Ikke sant? Så det er jo i forbindelse med et show, da er det jo også mer game på at man kan stå flere steder. Pluss at jeg liksom har sagt at
Og får være litt grann nok også. Hvis jeg har veldig lyst til å stå der og kanskje også være hyggelig mot en kollega som driver en klubb, og hvis han trenger en headliner liksom, så er jo det er bare hyggelig. Og jeg vil teste ut noen greier, så er det vinn-vinn for alle. Og så blir, så kan jeg ikke stå på latter og teste helt splitter nytt hver gang heller, for der er det jo, skal det jo være litt sånn kvalitetskontroll. Ja, det er jo det med den billettprisen også, da. Ja, de prøver, ikke sant? De prøver på det. Og ha en bra kvalitet, som jeg synes de også egentlig har. Men så da hjelper det at jeg kan få testa ting litt rundt da. Ja, det hender det. Jeg vet ikke om det er ofte, men jeg ser deg på når du ligner på eller her på Nya da. Ja, jeg er jo veldig glad i Nya som hus og som scene og som humorutviklende kulturhus liksom. Altså jeg digger Nya, og jeg har lyst til å stå her så mye som jeg kan, samtidig som jeg skjønner at det er en konkurrent av min Gåstein arbeidsgiver. Jo, men det blir jo det da. Ja. Så jeg skjønner at de ikke nødvendigvis digger hvis jeg hadde stått her hele tiden. Ja. Fordi de vil jo at latter skal være stedet du skal dra hvis du vil se på Rasmus. Så jeg forstår det, men jeg prøver å kanskje innimellom ikke alltid stå på plakaten og litt sånne ting. Ja, ja. Ja. Det blir jo kanskje noe sånn her eller hvis de skal gi deg filmjobber til noen 100.000 i løpet av et år, og så skal alle penger du drar inn være på et annet sted. Ikke sant? Ja, det blir, jeg skjønner jo det. Men jeg skjønner det veldig godt, men samtidig så er det bare litt sånn irriterende. Det er kjipt for deg. Ja, hvis jeg, og det, men så sier de noe som er også igjen sånn helt vilt luksus, og som man blir veldig utmyk av, at ja, men du får stå mer eller mindre så mye du vil på latter. Ja. Teste å jobbe og utvikle deg, jobbe med frem mot showet. Så blir det sånn, ja, ok. Det er jo en setning jeg hadde drømt om å høre for et par år siden. Så det er jo veldig, veldig luksus det. Men samtidig så har jeg lyst til å bare hakke friere enn jeg har vært da, og det har vi hatt et møte på også. Ja, men det vet jo du bedre meg, men nå kan jeg høres som et rassel på en måte. Men er du noen gang bekymret over, hvis du bare har testet en bit på latter da, for eksempel, om den funker der, om nå har du kanskje stått her så mange ganger så hører liksom om, ok, nei, den fungerer uansett, men jeg bare føler at noen steder, noen ganger på latter, så er det så god stevning, folk har betalt så mye i billettprisen og sånn, så en latter vits som funker da på klubbscenen på latter da, funker kanskje ikke så, altså du får mer enn det fortjener noen ganger. Absolutt. Er du enig? Ja. Ja, det kan det være mange ganger, og der er det også veldig forskjellig, det er jo veldig forskjellig publikum på Nye og latter. Det er jo kulere folk på Nya, hvis man skal på en måte dele det litt opp. Også, det er jo Oslo-folk mye, det er jo ofte litt folk som bor mellom Grünerløkka og Torshov og Sagene, Sankthanshaugen liksom. Kontra folk som busser inn og som ikke ser på stand-up så veldig ofte, og har sett kanskje noe latter live, og det er det. Ja. Mens folk på Nya er mye mer kravstore til å bli mer overrasket, setter mer pris på absurd humor, kanskje, enn en billig vits, da. Alle komikere har noen billige vitser, ja, ja, som man vet funker. Den vil jo kunne drepe på latter, men vil jo kunne gjennomskuet på Nya, ikke sant? Mm. Det kan bli det. Og det er det litt vondt å stå der og bare, åja, den har jeg fortalt på latter 15 ganger, og den gjør det dritbra hver gang, men her fikk jeg ingenting. Ja. Og jeg skjønner hvorfor. Ja, ja, ja. Jeg skjønner publikum. Jeg er helt enig med dere. Ja, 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 ja. Hva er det jeg står her og driver med? Så er det liksom, det er forskjellig. Jeg føler jo i hvert fall du da, som er liksom, nå hadde jo, du er ferdig med første soloshowet ditt. Mm. Og det er sånn der, i hvert fall hvis du skal teste til et soloshow, så føler jeg at du trenger de beskjedene, altså hvis du skriver et soloshow da, så trenger du jo de beskjedene, for at det er ingen som setter seg ned og skriver en time, og så er det, ja faen, det var en time, det er alt, her er alt dritbra, liksom sånn der. Nei, ikke det helt tatt. Ja, man må jo teste det, teste på forskjellige publikum og forstå hvilke vitser som funker hvor, og hvorfor den ikke funker på latter, hvorfor den ikke funker på Njø, og se litt, man må jo være bevisst da, hvem er det som sitter i salen liksom. Jeg var jo og gjorde et sett som jeg egentlig har gjort det ganske bra med den siste måneden, et nytt sett som jeg har gjort det bra med på latter og sånn, på showet til Gaute. Heter bare Gaute og venner, eller noe sånt da? Gaute... Ja, Gautes dagen, tror jeg det var. Gautes dag, kanskje. Ja. Gautekveld, kanskje. Ja, Gautekveld, tror jeg det var. Jeg så det. Og det funket egentlig ikke det helt tatt. Nei. Da er det liksom, åja. Ja.
Ja, fader, det er jo veldig forskjellig publikum, og jeg følte egentlig ikke at jeg fortalte vitsene noe dårligere. Der og da så synes jeg liksom, jeg synes det her er gøy. Ja. Står for det. Det var ikke den, jeg fikk ikke den der, ei shit, dette er jo faktisk ikke gøy. Men da blir man liksom minnet på, ja, man må komme seg litt mer rundt, og litt forskjellige rom, og forskjellige folk, og det beste er jo å lage vitser som er bulletproof, uansett hvor du drar. Ja, ja. Så da får man ta seg litt i nakkeskinn, og ikke hvile på de latterlaurbæra. Men sånn der, når du, sånn som når du hadde sportsidiot da, så forrige show, eller første soloshowet ditt, har du sånn der, ok, velger du, så det var jo da, det er helt åpenbart sportsidiot da, men sånn at du valgte ut tema på forhånd, bare, ok, nå skal jeg skrive en time om sport, eller var det sånn der, at du satte ned og bare skrev vitser, så bare, ok, det her blir et show om sport, eller? Nei, da visste jeg tema. Da visste jeg hva jeg ville ha et show om. Ja. Men jeg hadde vel egentlig ikke en eneste vits. Nei, okay. Om sport. Nei. Da jeg begynte. Okay. Men jeg visste jo om min interesse for sport og forskjellige ting jeg synes var morsomt å ta opp, og det var enkelt, og det var liksom veldig salgbart, og så var det veldig, kom det veldig fra meg også, så jeg visste, hadde kontroll over alt jeg snakket om. Jeg visste at det ikke var noe feil og noe. Ja. Jeg var på en måte, hvis noen i publikum hadde heklet, så kunne jeg kontra på en måte, og stått og eide egentlig. Så det er liksom, det var sånn vi lagde det, og da var det rart å teste ting, fordi da kunne jeg gå på Njø, eller på, for så vidt på Latter, eller på Josefine også, og teste 20 minutter om sport. Ja. Men da tok jeg høyde for at, her er det jo et vanlig publikum, som ikke nødvendigvis er sportsinteresserte. Kanskje et par er det, og alt sånt, og de vil kose seg. Men jeg måtte jo ta hensyn til at det kommer til å gå dårligere nå, enn det kommer til å gå på showet. Vitsen er ikke dårlig bare fordi folk ikke ler i dag, fordi den er til folk som har kjøpt en billett i et sportsshow. Ja, selvfølgelig. Ikke sant? Ja, ja. Hvis du drar og ser på Sportsidiot, så er du mest sannsynlig ganske sportsinteressert, og du catcher referansene, men det er ikke sikkert at alle på Njø husker Heidi Tjugum. Det er ikke sikkert. Så skjønner jeg. Tonje Larsen. Ja. Håndballdamen, ja. Ikke sant? Og fantastisk. Da må jeg bare tenke, ja, men de vet ikke hvem det er. De kan ikke le av det. Så det er ikke nødvendigvis noe dårlig med vitsen. Nei. Den kommer til å funke der og da, men det var bare litt dust at jeg prøvde den ut nå, kanskje. Ja, ok, ja. Det var mer sånn. Jeg føler liksom ikke, det må jo ha litt treff i sitt publikum. Jeg føler, det er sjeldent jeg hører liksom sånn her, når jeg er rundt, uansett hvilken scene jeg er på i Oslo eller Norge, det er veldig få som snakker om sport i stand-up. Det er jo, fordi jeg følte at det var litt kult da, for det var ikke liksom bare sånn her, ja faen, husker du Tonje Larsen? Du hadde jo der blant annet det som var en fin måte på å belyse noe som var dritt, sånn der du gjorde på Latter Live med Qatar-VM og sånn, hvor du liksom får tatt opp alvorlige ting, men pakket det inn i sport, altså det passer inn i showet, men så er det jo likevel en bra melding bak der som du gjør morsom. Ja, takk. Ja. Takk. Ja. Det var jo målet det også, og tanken nå var jo egentlig å lage, jeg skulle lage et nytt soloshow. Og arbeidstitlen på det var egentlig baksiden av medaljen. Oh, ja. Og så ta for meg egentlig mange flere sånne type ting som i Qatar-VM, og så ta for seg, gå ordentlig dybden på sportsvasking, og doping, økonomisk fusk, alle, altså sitt, alt sånn, gå enda mer inn i dybden på det. Men så merkte jeg at det ble så veldig sånn tungt og politisk, og jeg måtte lese meg opp noe veldig, og der, da følte jeg at jeg mistet det som jeg snakket om i sted, sånn, her kunne jeg ikke stå og eie det, for jeg, ja, jeg, i like stor grad, jeg har jo meningene mine, men all faktaen er liksom sånn, det er som å skulle skrive en masteroppgave, liksom. Ja. Fordi det er så tørt, og det er litt tungt, og det er litt sånn alvorlig tema, så vanskelig å kødde det til for mye, fordi det er også ting som ikke folk flest vet om, sånn, i detalj, det er annet enn at, ja, de er eidene og sjeiker, og det er ikke bra. Nei, det er det folk flest vet. Ja. Og så er det liksom mer det som ligger bak det, og grunnene, og hvor mange områder det egentlig skjer på, da. Så det var egentlig, jeg merket at det var ikke noe lystbetont å skrive det. Nei, for hvis du vil si det, det må være, for da er det jo faen meg sikkert 5-6 timer drittlesing for 5 minutter. Det er akkurat det. Ja, den ser jeg. Alt for tungt, og jeg er også en litt glad fyr. Ja. Som vi snakket om i sted, jeg vil nyte livet, og da, jeg merket, nå nyter jeg ikke livet lenger. Nei, ikke sant, ja. Så nå har jeg endret kurs for det neste showet, og det neste showet
har arbeidstitel Gutt 32. Gutt 32, ja. Gutt 32. Som en liten hommage til Mann 44. Mann 44, Bård Tufte. Men også bare fordi, igjen, så det er ting jeg kan eie og snakke om. Alt dette som, som du på en måte har vært igjennom, som venner som får barn, ja, mitt forhold til å få barn, bryllup, etablere seg, bolig, økonomi, restskatt, alt inn, skatteetaten, alt det der med etableringsfasen og bli voksen. Mm. Og det synes jeg liksom er, det er mye gøy med det. Ja. Og det er veldig enkelt å skrive på det. Fordi det er, jeg kan bare være ærlig. Jeg kan bare komme med mine tanker. Hva tenker jeg om at alle kompisene mine begynner å få barn? Blir jeg stresset av det, så kan jeg bare sitte og skrive ned alt, uten at jeg trenger å tenke den eneste punchline. Bare skriver ned alt hva jeg tenker om det. Og så kan jeg, når jeg har da plutselig 4 av 4 sider uten at jeg har tenkt over det, så, er det, så kan jeg begynne å si sånn, ok, hvor er det egentlig litt sånn antydninger til humor her, og hva er det som jeg kan punche opp, og så det kommer liksom fra et veldig ærlig sted, som jeg synes var veldig deilig, å bare skrive ut, og så bare stå der, og så kan du snakke der, som om å fortelle en historie som har skjedd, ikke sant? Ja, ja. Det er veldig enkelt å gjøre det, fordi det, dette har skjedd, og nå forteller jeg om det. Dette er sånn jeg tenker, og da forteller jeg om det. Jeg kjenner meg egentlig litt igjen, for jeg har liksom merket liksom det siste, at liksom sånn der, det er lettere for meg å skrive en vits hvis jeg liksom går inn i og setter meg hva er det jeg føler akkurat nå, eller hva, liksom, hva, hvis det er en ting jeg føler noe om da, og så trenger jeg ikke å tenke, ha en tanke om at det er morsomt, hvis jeg har en sånn her, ok, det her bryr jeg meg om da, så er det mye lettere for meg å skrive en vits om det, for da er det liksom sånn der, det er mye mer motiverende enn å lese om han hjelperytteren i Kria eller Thor Husad på sykkel der som har dopa seg noe, sammen med Lance Armstrong eller et eller annet da. Ja. Så det skjønner jeg. Ja, for det er, ikke sant? For det er jo veldig bra inngang til ting. Hva er det som angår deg og ditt liv? Ja. Hva er det du faktisk har følelser rundt? Eller hva er det du egentlig, når du tenker etter, leter med lupe for å finne humor i? Ja. Sitter du og skriver stand-up, og så leter du og prøver å tenke på ting som er irriterende ved å ta bussen. Så kommer du mest sannsynlig ikke på noe genialt som ikke har blitt snakket om før. Men hvis det skjer noe helt sykt på bussen en gang, så må du bare opp med pennen, liksom. Ja, ja. Men, men det å tvinge fram ting er mye vanskeligere, og da blir det ofte ikke like lekent. Og du, jeg merker at det var så deilig å snakke om det, for jeg kunne stå der og gå ut, helt ut av manus, og så snakke med folk om det, og så gå hoppe tilbake og liksom... Ja, det ble liksom litt sånn friere stand-up på en måte. Ja, men altså, jeg har også lært med det at selv om jeg føler og tenker det, så er det ikke sikkert at alle andre gjør det, for jeg har en sånn greie med noe nydelig som jeg har drivet og prøvd, for det jeg satt hjemme og tenkte, og så var det en annen greie med, så var det liksom, på VG da, så var det liksom 12 saker om krigen i Ukraina, så satt jeg liksom sånn. Begynner å bli lei den krigen, ja. Så gikk jeg opp og snakket. Jeg er litt mett, da. Jeg er litt grann mett, faktisk. Bare, ja, det er krig i Europa, men jeg er lei av å lese om det. Ja. Jeg må scrolle for å komme til godbitene. Ja, det var akkurat det. Sånn, hvem røyket av farmen? Hvor er det? Liksom, sånn, der, rett, så jeg prøvde. Sånn, der, jeg, og det var noe av det som var gøy å funke, men det var sånn, andre ting som var sånn der. Nah, vi... Ja, men det er jo gøy hvis du, så lenge du sier at jeg vet at dette høres usympatisk ut, ja. Og min sympati er med dem, ja. Men i dette landet her, så må det være lov å tenke litt grann, og bare være ærlig på et par ting. Det sa jeg det at, jeg snakket om at jeg heide på grønne og alt det der, og man kan fortsatt lese sånne avisoverskrifter, sånn der, Ukraina tok tilbake landområdet, og så sa jeg, da blir jeg glad, men så kommer strømregningen. Og da var det sånn, det var noe som syntes var gøy, men så var det sånn, jeg synes det er gøy, men det er jo litt, det er jo litt frekt. Ja, det er litt sånn, litt frekk humor. Du, så lenge man skjønner på deg og din fremtoning, hva du egentlig står for og mener liksom, at du er en ordentlig fyr, så må man jo kunne tulle litt med sånne ting også. Ja, ja. Det er jo... Den har jo holdt på lenge. Ja, ikke sant? Jeg begynner å bli forsynt. Ja. Jeg skal ikke lyve. Men jeg tror kanskje noen ganger, det er bare en tanke, altså, som du kanskje fremstod som et rassøl da, i starten, ja. Så har jeg liksom sånn her, lagt merke til at hvis ikke jeg, hvis jeg går rett inn på det Ukraina, da, så som jeg er, som er kraftig,
så føler jeg liksom at folk får sånn flashback til han som mobba de på ungdomsskolen. Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja. Her kommer quarterbacken og skal drive og smelle litt med leppa. Ja, og rett inn på bare, hva er med en kriger da? Liksom. Ja. Men hvis jeg liksom har sagt et eller annet om meg selv, først har etablert meg, for du er jo i den fasen hvor de fleste, i hvert fall fleste som kommer og ser på stand-up, vet hvem du er og har hørt deg i podcastet på TV og sånn. Så jeg føler liksom de har et inntrykk av hvordan du er som person og kanskje føler på at de kjenner deg på et visst nivå, men det er det ikke for meg på en måte, så jeg føler jeg må liksom etablere og liksom presentere det her, sånn her er jeg som menneske da. Ja. Jeg vet ikke om du... Jo, kanskje. Jeg tenker ikke så mye mer eller lenger på, ikke fordi jeg tenker sånn, det finnes ikke et menneske i Norge som ikke vet om meg. Nei. Det er ikke fordi jeg tenker det. Nei. Men jeg tenker bare at jeg vil bare komme i gang. Mm. Og, det å kjøre... ja, typiske sånne, men jeg vet hva dere tenker når dere ser meg, jeg kommer derfra, føler jeg... Jeg har fortalt så mange av de vitsene. Ja, men det er det. Ja, det er liksom ferdig med det, og det har jo ikke nødvendigvis noe med at jeg er litt kjent å gjøre, det er mer bare at jeg har holdt på i flere år, ikke sant? Det har... Jeg vil bare si det jeg har på hjertet. Ja. Det er jo deilig. Veldig deilig. Ja. Det er jo mer interessant å høre det enn at du egentlig kødder med deg selv, da. Altså sånn her, ja faen, jeg er noe... Ja, altså, nå prøvde jeg å se til noe... Men ja, du skjønner, altså, det er mer eller mindre. Jeg vil heller høre hva du tenker om et eller annet, eller føler, kontra at du sier at du er støgg i trynet. Ja. Egentlig. Og det som er på en måte litt tungt å være komiker, kan jeg bare tenke meg da. Ja. Når man er komiker og har små barn, så vil jeg tro at det meste i livet ditt handler om barna dine, ikke sant? Mm. Og da er det utrolig vanskelig å ikke skrive om dem. Jeg har egentlig ikke hørt deg fortelle så veldig mange vitser om barna dine. Jeg har ikke veldig lyst til å være pappa-komiker. Nei. Ja, nei, men det er det som er så fort gjort å bli, som jeg frykter at jeg kommer til å bli. Den dagen hvis jeg får barn. Ja. Og, fordi det er jo det som tar opp livet ditt. Mm. Og jeg vurderte jo før dette sportsshow nummer to, så vurderte jeg også egentlig å ha et hundeshow. Fordi hunden var store deler av livet mitt. Mm. Det var den, jeg gikk tur med den hver dag og koste med den hver dag. Vi møtte folk i parken, ting skjedde, og så tenkte jeg, dette vil folk høre om. Ja. Men så skjønte jeg vel, eller Ole So fortalte meg, at folk ikke ville høre om det. Ja, for... Så tenkte jeg, vet du hva, jeg skal stole på Ole So denne ene gangen. Mm. Det tror jeg at jeg gjorde lurt i, og droppet hundeshowet. For det han, for de som ikke vet, altså Anthony Jeselnik, en annen stand-up-komiker som er veldig kjent i USA, jeg hørte en podcast med han, og han sa han fikk seg en sånn der... Det var en asiatisk hunderase som han hadde fått i pandemien, som liksom flydde over sånn ordentlig, sånn spesiell type hund da. Ja. Og han tenkte, hva faen, den hunden her kommer til å skrive meg en ny time. Så han skrev masse vitser på det, og dro på Comedy Store og testet det, og så sa han, turns out, nobody gives a shit. Mm. Ja, det er akkurat det. Ja. Det er nobody gives a shit. Det er de Facebook-oppdateringene fra folk som, treåringen ved middagsbordet, kolon. Ja. Ikke sant? Og så er det bare sånn, for det første, så bryr jeg meg ikke. Mm. Og for det andre, så tror jeg du lyver nå. Ja. Men det du skal si at han sa, det er løgn. Det finner du på. Ja. For ofte. Mm. Jeg ser hva de sier helt, som om treåringen din har sagt at Putin er... Propagandaen til Putin fungerer for godt. Ja. Jeg nekter å tro på det. Ja, jeg har det. Det kan jeg bekrefte at det er bare løgn. Det er løgn? Ja. Men det er sånn indirekte kudos til alle komikere som har barn som velger å ikke snakke om det. Mm. Fordi jeg tror jeg hadde falt veldig lett inn i den. Jeg har jo noen vitser om det, men det er bare sånn her, jeg prøver i hvert fall å unngå sånn her, sånne vitser som du sier da, sånn her at jeg var i tur med femåringen, men jeg vil ikke tro hva femåringen min sa. Ja, sånn, ja. Eller nå er det 2,5 da. Men, og også sånn, jeg har ikke noe problem bare så det, med komikere som snakker om barn. Eller om barna sine, for så vidt. Men det er bare den der, og de er så, jeg får ikke sove, og de står opp tidlig, og sånne ting. Har man hørt, da er jeg mye mer keen på å høre Espen Abrahamsen fortelle hva
Hvilke mål har du for barna dine? Ja, ikke sant? Hva er det du drømmer om at skal skje med dem, liksom? Og hvordan jobber du for at du skal få til det? Ja, ja. Liksom med en gang litt sånn halvveis mer original vinkling på det, da. Mm. Enn at du sover lite, og at de bråker, liksom. Mm. Det tenker jeg, det må være veien å gå, å være en original pappakomiker. Ja, det er, for det, da treffer du brett også, da. Ja. Da er det Oslo Spektrum. Ja, ja, det er kanskje det. Ja. Men har du noe sånn show i magepåsa nå, eller? Nei. Grunnen til det er jo at hvis jeg hadde satt opp show nå, hadde tvingt alle jeg kjenner til å komme, så hadde jeg kanskje fylt nye nede to ganger, da. Og så hadde jeg på en måte vært ferdig, og så kom jeg utenfor Oslo, og så hadde jeg vært ferdig. Det kom ingen for å se på meg. For du, så du venter heller til du... Ja, altså, det var Ole Sode som sa det samme, for han spurte meg om det noe samme. Mm. Så sa jeg det samme til han, så sa han, ja, men hvis det er aldri noen som vil komme og se på deg. Han snakker av erfaring. Ja. Ja, ikke sant? Nå har han begynt å krangle med Morten Ram i beste sendtid, så ja. Da kanskje det kommer noen etter hvert. Ja. Neida, men... Jeg tenkte egentlig akkurat det samme selv da vi hadde holdt på med stand-up i noen år, og Henrik Fladseth hadde... Han kjørte på med soloshow ganske tidlig. Ok. Mm. Og da var det litt sånn, nå aner jeg ikke hvordan det solgte, men jeg fikk sånn inntrykk av at det var en veldig kort greie. Mm. Han var ikke så kjent ennå. Og da blir det litt sånn halvveis. Så heller jobbe, bli bedre, få en bedre time, sånn at når du først gjør det, trenger ikke å være megakjent Herman Flesvig. Nei, men det er... Så lenge da legger du liksom grunnlag for at hvis den timen er steinbra, og ikke bare bra, så vil jo alle som kommer og ser på det, selv om det kanskje bare er 300 stykker, så vil de spre ordet, de vil komme ned neste gang, og de vil bygge seg utover, ikke sant? Ja, og så er det noe med hvis man har et show, da, så er det gøy å se utover, hvis man ser publikum, da, ikke bare se tante runkle på en måte. Mm. At de gjerne vil... Det er noe med det. Ja. Å se et fremmed menneske som har kjøpt en billett til ditt show. Ja, det er akkurat det. Det er dritfett. Ja. Jeg tror ikke det er mye. Det hadde det eneste å være... Jeg har show her på Njø en gang i måneden. Mm. Og jeg ser jo det at altså det er ikke kamp om de billettene heller. Nei, men for en fantastisk arena for deg å utvikle deg på, og det virker som du får mer eller mindre frie tøyler på Njø til å stå så mye du vil. Du har egne kvelder, du har fors, du har shows, du har... Mm. Så du får testa masse retninger og ta humoren din inn i, ja, hvor det ikke er noe sånn vanvittig fallhøyde, hvor du bare kan leke deg litt, da. Ja. Og det må jo være superdeilig. Ja, for da er det stort sett på de showene der, så har det egentlig vært stort sett folk jeg kjenner, eller folk som kommer for fors, da. Mm. Og det eneste var forrige show, så var det vel, da var det faktisk en guttegjeng på 8 da, som kom på greier på TikTok, da. Ja. Det var jævlig for meg. Ja, men ikke sant? Det starter jo sånn, og så har du hatt et par kvelder hvor du har hatt fors på Njø. Mm. Hvor noen kommer fordi det er fors. Mm. Men så synes du var fett, og så ser de neste gang på Njø, så ser du, det er Espen og Abraham som er venner, liksom. Ja. Ja, det var han fra det fors, han var jævlig lettis, og så kommer de der, og så plutselig så har du noen som, ikke nødvendigvis er stalker-fans, men de liker deg. Ja. Og så kommer de igjen og igjen, og så, man må jo, tenker jeg i hvert fall, det er sånn det går. Men har det på en måte vært sånn her, bare stand-up, og så har det bare bygd seg opp, eller hva det som gjorde at du ble kjent, da? Og jeg tror det er ikke én ting. Det er bare mange småting. Ja, fordi jeg satt jo og leste når jeg så det. Du har liksom ikke... Det har ikke vært én sånn... Åja, derfor. Nei, for jeg så bare... Du har ikke hatt noe sånn her... Du har hatt små roller her, men det er ikke sånn her... Fann, når Rasmus kom med den tv-serien, eller... Nei, det har vært mye ræl også. Det har vært mye drit, men det har vært... Jeg tror kanskje topp 3-podcasten har vært ganske bra på sånn sett, for målgruppa mi med folk mellom 20 og 35, liksom. Mm. Så jeg lå i dragsuket til Mats Hansen der, han dro meg med litt oppover. Men du var jo allerede, du var jo ikke ingen før det. Nei, da hadde jeg vært litt sånn her og der, noen roller i noen serier, og så var det Ram Ferdig Gå på NRK, sammen med Nicolai Ram og Frida Homlung. Ja. Og det var jo gullrekka det, to sesonger, som nok var kanskje ganske bra. Mm.
Og så har det bare vært ræl, altså drit, altså småting her og der. Og så var det 71 grader nord var jeg med på. Ja. Og det var jo kanskje, og det var jo, da merkte jeg, ble det kanskje litt mer sånn, litt mer trøkk. Og det, ja, det ble litt, det, ja. Sånn rart og synd å si det, men da merket jeg ble litt mer trøkk rundt, og litt mer rift om noen billetter, og ja. Man solgte litt ut, og man kunne ta litt mer på de der, merket at det bounced opp på sånne der konferansierhonorar og sånn. Oh, ja. Da plutselig, ja, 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 det er han, ja, ikke sant? Ja. Ja, det er han fra deg, ikke sant? Mm. Og voksne folk ser på det. Mm. Men det er jo, det er, altså, jeg føler seg til en grad, nå er en av de, jeg vet ikke hvordan du ser på det, men jeg føler at det er en av de reality-programmene der, sånn der, hvor jeg ikke dømmer en komiker hvis han er med. Nei. For det hvis, hvis det er sånn, det er en del, nå sitter jeg jo i en posisjon hvor jeg aldri har fått spørsmål å være på noe av det her, så jeg skal ikke si så mye, men jeg stusser jo hvis jeg ser en stand-up-komiker som er med på, pass på deg, som jeg ble sikker. Farmen. Ja, for eksempel Farmen, ja. Da. Eller, Terje var jo jævlig lur der, fordi Terje Sporsheim, for han var jo med. Ja. Og gjorde en veldig bra figur. Han var morsom i synk i intervjuene, og han var en likandes fyr, og han kom jo helt til finalen. Og rett etter det hadde gått på TV, så var det boom, nytt show, absolutt norsk, eller hva det heter for noe. Ja. Og solgte sikkert mange tusen billetter, fordi da han da hadde gjort det. Så det var jo lurt, men det er også mer, synes jeg, liksom enig med deg, litt mer sånn, vil ikke si trashy program, men, nei, men det er litt sånn, med sånn der Erlend Elias dårlig, ja, Erlend Elias, det er god beskrivelse. Det er litt sånn der, det skal være litt dårlig stemning da. Ja, det er intriger, og det, ja, ja, det er litt sånn, det er ikke noe feel good. Det er tre stykker mot resten sitter oppe der loftet der og nipper på noe, ja, dårlig brennvin. Ja, og de stemmer på hverandre, ja, sender hverandre ut, og du skal i første kjempe, fordi jeg vil ikke ha det her. Det er jævlig dårlig stemning. Ja. Og da tenkte jeg, 71 grader nord er jo bare feel good og natur, og da får jeg en tur som jeg aldri hadde dratt på ellers. Ja, ikke sant? Det var helt konge. For de opplevelsene, så er jo altså, jeg kommer aldri til å gjøre noen av, altså de tingene dere gjorde på 71 grader, ikke sant? Det ser jeg helt konge ut. Og, det var helt konge. Og det er, som du sier, det er jo alle venner, og det er litt lettere å komme ut som en sympatisk, hyggelig menneske da. Ja. Selv Jørgen Epe kom godt ut av det, ja. Så det er liksom, det sier jo mye om konseptet, ja, at man blir klippet fint. Det er veldig gode klippere. Veldig gode klippere. Ja, ja. Så, ja. Nei, det er sånn, bare sånn jevnt og trutt småting. Mm. Så det er jo, handler litt om å det er jo sånn veldig vanskelig balansegang med å være sell out, og si ja til absolutt alt, men når man på en måte på sikt da har et mål om å lage et show hvor man selger billetter, så er det jo, så kan du ikke si nei til alt, og i hvert fall ikke i en startfase. Og jeg har jo gjort masse drit og flaue ting og vært gjest på det der Harmo Hegseth panel flere ganger liksom. Er det jeg tror det var vondest jeg har gjort, okay. Så det var sånn, ja, der er det, de har dritmange seere, så sier jeg ja, så prøver jeg å være litt morsom i den halvtimen, og så for det være på en måte en slags PR for meg da, uten, ja, at jeg skal forhåpentligvis bli synonymt med det programmet nødvendigvis, men sånn noen kameler synes jeg man må svelge da. Og så, ja, har du jo de som er mer kredible komikere som kun gjør de kuleste tingene og heller har litt mer is i magen og, ja. Jo, men det, har, er, liksom, men det er jo ingen som våkner opp en dag som bare, yes, da var jeg i en posisjon til å bare gjøre de kule tingene. man må jo gjøre mye dritt på veien. Ja da, folk flest, komikere flest må jo det, ja. For å komme seg litt opp og frem og få seg et navn, så må man jo takke ja til noen ting som innimellom er litt, kanskje litt vondt, men om det er et eller annet matprogram i utlandet, eller hva det måtte være, men så er det bare sånn, da begynner ting å skje, og så er det kanskje noen fra et kult program ser deg på det programmet, og tenker, ja, han var en fet deltaker der, han kan passe i Kompani Lauritzen for eksempel, eller hva det måtte være da, ja, ja. Og så er det litt, er det man litt i gang da. Men har du noen andre realityer du vil gjøre? Jeg kunne tenkt meg Kompani Lauritzen, tror jeg. Ok, ja. Og var på intervju med dem også, men jeg kom ikke videre fra intervjuet, okay, på en måte. Ja, det er sånn det fungerer. Ja, så jeg var på intervju med dem, og så kommer du på en måte videre til å prate med psykolog. Ah. Og jeg kom ikke videre til den praten.
Ja, men det er bedre enn det at du etter å ha pratet med psykologen så, at psykologen bare, det skjer ikke. Not on my watch. Nei, men det er samtidig, det hadde også grua meg skikkelig til, fordi det er jo et helvete. Ja, det, men det er veldig mange som ser på det, og så er det litt sånn kult å ha gjort. Mm. For det er jo veldig ekstremt. Ja, ja, ja. Så det er mer sånn der kult å ha gjort, jeg gleder meg til jeg er ferdig, enn at jeg hadde gledet meg til å løpe opp de tre fjellene og klatre i trær. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke om de klatrer mye trær, men står opp tidlig i hvert fall. Men jeg føler det har vært litt gøy kanskje å se deg i den situasjonen, få litt litt kjeft kanskje av Fenriken, for jeg føler, jeg vet ikke, det kan det, fordi jeg kjenner deg godt nå, men jeg føler liksom at du er veldig sånn glad og positiv person. Jeg føler ikke ikke alltid, altså. Har du noe hat i deg? Ja, altså jeg krangler jo aldri. Nei. Det kan jo være en svakhet også, det. Men jeg synes dårlig stemning og sånn er bare sånn, det er så lett å unngå. Ja. Men jeg er ikke noen morgenmenneske, så det programmet da, hvor du står opp 7 hver morgen, og kanskje tidligere enn det også. Mm. Nå har jo du barn, så du vet jo hvordan det er. Men ja, så, ja. Da, det hadde vært døden for meg, men det er en sånn overautoritær figur som står og sier at jeg ikke har strukket lakene godt nok, når jeg egentlig bare er helt sinnssykt rødt. Ja. Da er det bare sånn, da blir jeg er ikke noe glad i autoriteter. Nei. Jeg hadde ikke vært noe. Jeg hadde ikke kommet så godt i stedet, tror jeg. Det er bra. Det har vært veldig gøy å se på da. Jeg hadde ikke vært redd for å si fra, eller jeg skjønner jo, man må jo lage litt TV også. Man må jo liksom kunne stå opp for seg selv og bare svare litt og få litt mer kjeft. Og, men jeg er jo så ikke lov å le på hytta her, sånn der. Det er egentlig bare, det sa jeg, nå vet jeg, aner jeg ikke om jeg hadde vært aktuell for det. Nei. Men jeg sa jo bare til Mats da, før første sesongen, at jeg har ikke lyst til å være med på. Okay. Jeg synes det virker så jævlig vondt. Jeg føler det er de sesongene, det er veldig gøy i to episoder, og så blir det vondt. Vondere og vondere og vondere. Hvor lenger du kommer ute der. Ja, og jeg har noen tanker der, og det er at det har blitt for, viktig å komme langt. Ja. For mange av de som er med. Altså sånn... Fordi det har vært en ganske ordentlig pengepremie. Ja, 100 papp eller... Ja, ikke sant? Noe sånt. Pluss at for de som er litt sånn uetablerte, han har jo alltid med noen uetablerte komikere også, så er det jo et veldig bra utstillingsvindu. Ja. Hvis du leverer bra der, så er det jo plutselig hele Norge vet jo hvem du er. Mm. Så det har blitt for viktig å ikke le for å komme seg videre og være lengst mulig med. Men hvis alle hadde kastet litt færre folk, færre komikere, 4-5 mindre, men alle kommer videre hele veien, alle runder er som vanlig, og til slutt så teller man opp summene fra alle delene. Ja, sånn er det. Du er med, du får like mye TV-tid, og du kan, men det er jo latteren, det er jo når folk ler at vi ler, når folk sprekker og ikke klarer å holde seg lenger, det er jo da det er gøy. Ja. Så det har blitt for mye på spill. Det er som å ta med bare komikere som ikke trenger 100K da. Ikke sant? Ja. Altså bare tatt med de virkelig suksessfulle Bård Tufte og Morten Ram og Atlanten. Det hadde faktisk vært jævlig gøy. Ja. Men ja, nei, jeg synes det er, jeg er enig med deg. Veldig gøy de første episoden, og så blir det litt sånn, ok, hvem vinner? Mm. Alle sitter stille, og du kjenner på den painen. Ja. Det er vanskelig publikum, og det er vanskelig. Om du mestrer roast, så mestrer du mest sannsynlig ikke den der karakterrunden som kommer rett etterpå. Ja. Du må komme deg gjennom alle. Ja, for det er kanskje det vondeste, den der karakterrunden, hvis det er sånn et dårlig kostyme og en som ikke eier det helt. Ja, så trekker seg litt på alle menneskene. Ja. Grisevondt. Ja. Men det var jo, du har jo folk som har kommet jævlig godt ut av. Hele Norge fikk vel øynene opp for Fladseth da han var med. Mm. Vegard Tryggeseid gjorde det sinnssykt bra i første sesongen. Og Kalle, ja, da han vant, så var det jo liksom, jeg tror at han visste at han kom med Kalles gale verden på TV. Ja, ja, ja. Så nå må han bare, nå har han vært litt ute av søkelyset eller rampelyset et par år. Det var han der enige raske menn som var litt venn med Ylvis, var ikke det, ikke sant? Han ble litt sånn perifere type. Ja. Men så kommer han inn der, er dritgodt forberedt, ja, og bare eier det totalt. Så blir jo han bare helt superaktuell igjen, og folk digger han og ser på gale verden, og det blir gullrutter og tut og kjent. Nå så er raske mennesker ut på turné, og det er sikkert litt... Ja, skal du det? Ja, så det er sikkert litt... Ja, det er ikke på grunn av Rafto. Det er ikke Øyvind Raftos fortjeneste, det. Nei, det kan jeg ikke. Jeg vil jo si, det er ikke Anders Hoff sin heller. Nei. Det er ikke det. Det er vel... Skal vi danse fans i salen? Men det synes jeg er faktisk jævlig fascinerende, med sånn her
Hvis man ser på, ikke bare komikere, men sånn sceneshow, hvor det er folk som er på TV, men de har en rolle hvor de ikke er morsomme, eller ikke, at det er skuespill som ikke er morsomt heller, så er det liksom, folk drar jo på show for det, fordi de har sett, det er garantert noen som ser plakaten av Anne Anders Hoft da, og vil se på Skal vi danse hver lørdag, og bare, han har vært på TV, da drar vi på, drar på det her, uten at det er noe, han er jo, trenger ikke være noe morsom der, så det synes jeg alltid er fascinerende med sånn her at, ja, hvis det er en tv-kjendis som aldri gjort stand-up, da, setter opp, som er som høyt kjendis-kjendis. Iselin Guttormsen, for eksempel. For eksempel, da. Hun selger jo mye mer billetter enn Rasmus Wold. Nitrist å tenke på, jeg har holdt på siden 2011. Hun skal jo lage show nå. Ja. Jeg husker ikke hva det heter, det er et eller annet med... One Night Stand. One Night Stand var det. Ja. One Night Stand, og så var det lagt ut to kvelder. Ja, for jeg fikk melding. Bare der så skranter det. Ja, jeg fikk melding av... Jeg fikk tilsynet av en kompis, så stod det provoserer det, har jeg spørsmålstegn. Ja, så det er jo ikke, det gjør jeg ikke veldig. Vi får håpe Pernille Haaland skriver det hjem. Ja, det er... Du pleier å skrive et såpass godt manus. At, ja, jeg bare krysser fingrene for det. Ja. Men du har jo vært litt inn på det, sånn her med barn, og du sa du hadde fått at du var kjæreste og sånn, er det noen sånn her... Rasmus, har du lyst på barn og familie og sånn? Eller er vi på personlige nå, kanskje? Nei, det er sånne ting jeg skal snakke om forhåpentligvis i showet. Da. Det er, ja. Nå er, vi høres ut som at vi skal ha premiere om 2 måneder. Ingenting som er det. Jeg har 12 minutter. Ja, okay. så det er bare, men de 12 er jævlig bra. Og de er tarte. Nei, jeg fikk dame 1. april. Ah, ja. Så det er to måneder, vi er 2 måneder inn, ja. Og... Det er ikke rart at du var så, har livet er så bra og smiler. Nei, jeg er jo svever litt på en sky, og det var en sånn lang datingprosess hvor man går litt sånn, hvor man reflekterer, eller jeg reflekterte i hvert fall veldig mye på om jeg var for kresen. Om jeg var redd for å binde meg uten at jeg egentlig visste om det selv, fordi man drar på dates og så trenger det ikke nødvendigvis å være noe gærent med dem, men så bare føler man det sånn 90-95%, og så blir man sånn, ja, men er ikke det bra da? Ja. Det er jo ingen som er perfekt da. Og det er det jo ikke, men jeg hadde heldigvis da is nok i magen til å si noen kjipe beskjed innimellom til noen, og selvfølgelig fikk noen... For du er ettertrakta. Og fikk noen, jeg fikk noen kjipe beskjed i retur også, skal sies. Så jeg vet hvordan det er. Men bare sånn... Og da, etter liksom... Jeg hadde blitt ditchet et par ganger av noen jeg likte, og så måtte jeg ditche noen som jeg egentlig også likte. Så blir jeg litt sånn der, ja, men hva er jeg driver med nå? Mm. Og så dukket jo hun opp da, og da var jeg litt sånn, ah... Nå, det er sånn det skal føles. Ja. Det er sånn det skal føles. Det hadde riktig ved å ha litt is i magen. Mm. Og så nå er det jo bare fryd og gammel. Det er jævlig mye gam for tiden. Så selv om vi har vært sammen i 2 måneder, vi har klart navn på barna våre og alt mulig. Ja, det er veldig søt. Det er sånn der koselig fase. Ja. Ja. Og ja, hvis det blir en gutt, så blir det Victor, etter ja. Victor Hovland. Ja, men også fordi vi synes det er et fint navn. Ja, ja, du har fått gjennom det, ja. Ja, ja, ja. Okay, ja, det er gøy. Jeg tenkte ikke å tvinge i det hele tatt, det var bare, hun var bare, ja, det er fint, jeg er med. Ja, ja. Men for, er du kompis med Victor Hovland, eller? Ja, kompis er kanskje å dra det litt langt, ja. Men vi spilte... Du er god venn med han, og han er en bekjent av deg. Ja, jeg er en av hans beste venner. Nei, vi spilte noen runder golf sammen i fjor, og så... og da blir man jo godt kjent. Da satt vi og kjørte golfbil sammen i 5 timer, og han var dødsfett. Akkurat så kult som det man tror og håper, og bød på seg selv og fortalte masse fete historier om livet og ikke noe sånt. Ja, det var bare, min man-crush ble bekreftet. Okay, ja. Så det var kult. Men ja, jeg kom jo fra tilbake til spørsmålet ditt, om jeg var barn og familie og sånt. Jeg kom jo fra en kjernefamilie med foreldre som fortsatt er gift, og 3 søsken, og så jeg higer litt etter det. Ja, ok. Jeg synes det er helt konge. Ja. Være en gjeng. Ja, ja, ja. Ja, det skjønner jeg litt, for det er sånn ofte at man, jeg føler at enten når man skal ha egen familie sånn, så er det enten sånn at man har hatt akkurat det, man var så veldig fornøyd da, med egen barn, og sånn, jeg vil ha det sånn som vi hadde det. Mm. Eller at det er sånn for eksempel at man har hatt
da, at man hadde en liten familie, eller sånn der at ja, det var bare meg og mamma eller et eller annet da. Mm. At nå, ok, nå skal jeg ha, nå skal vi gjøre det helt motsatt da. Ja. Det er enten de to inngangene. Jeg føler liksom ikke det er så ofte det er noen mellomting. Nei. Jeg vil ha en mer enn det vi var. Det er, ikke, det er veldig få som er sånn. En mindre hadde vært bra. Ja. Nei, det er sant. Det er jo mye, altså, man har jo da, jeg i hvert fall har tre store søsken som bare alltid har passet på meg, og vi har hatt dritmye gøy sammen, og masse felles interesser, og jeg vet ikke, nå har du to barn, har du ikke det? Ja. Vil du ha fler? Ikke, det frister ikke akkurat nå. Trett fyr? Ja, da, da, ja, det er bare, nei, nå er det, nei, det er dumt, dumt tidspunkt å spørre om det på. Ja. Det er sånn samboeren min, for å beskrive hvordan situasjonen vi er i nå, så var samboeren min sånn der, på kødd da, jeg var sånn, jeg er så drittlei deg, men jeg orker ikke at vi skal gå fra hverandre, for jeg vil ikke ha barn alene. Jeg vil ikke være alene. Nei, orker ikke. Er det eneste grunn til at du har fortsatt på mål der? Ja, ingen av oss to som vil være med barn alene, så det er derfor vi fortsatt er... ja, det er fint. Ja, men, ja, så er det jo, det går jo opp og ned, og man er sliten, og man får ja. Ikke prioritert seg selv så mye som man vil, sikkert innimellom. Og det, det som er gøy, det kommer på nå. Når jeg var i den der... med første barnet, absolutt som verste periode, ikke så noen ting, så gjorde jeg stand-up med deg i Fredrikstad, og så, ja. Så satt du backstage, og da verket jeg liksom at jeg sa jo ingenting på det, men da sa du backstage sånn, nei, det vet du, jeg har fått med hund, og det er mye jobb, altså. Jeg tror faktisk det er mer jobb med hund enn barn. Da sa det jeg bare. Altså, kan nei, men, det er tilfellig, den men... står jeg for. Det er mer stress med en valp enn med en nyfødt baby. Men det er mye mer stress med en ettåring eller et halvtåring enn en hund. Ok, ja. Ja, det, men bare akkurat fordi en baby sover så mye, ja. og på en måte du legger den der du legger den, og så har den på seg bleie. Mm. Mens en valp ødelegger absolutt alt. En nyfødt baby kan ikke gå henne og rive ned ting og ødelegge. Nei. Men en valp kan tygge over alt som finnes. Absolutt alt som finnes kan den tygge over, og den har, når den har diarré, som den ofte har, for den har veldig ømfintlig mage i starten, ja. Og den får i seg noe dritt hele tiden, så har den ikke på seg bleie. Nei. Så det var ofte jeg våkna midt på natta av at det bare lå, altså, diaré over hele soveromsgulvet. Ja. Jeg våknet av at det luktet helt dritt, og så hadde jeg han alene da, ikke sant? Så det må jo bare, det er aldri noen, du får aldri pause. Nei. Og det skjønner jeg at med baby, så for det første så er man jo veldig ofte to om det da. Mm. Men også etter hvert så blir det et helvete. Ja, ja. For jeg satt jo der bare backstage og bare sånn der, jeg hørte, det er lett med barn, hunder er vanskelig. Så, ja. Beklager, men jeg står for det. Men da var det nyfødt baby da, det? Ja, ja. Nei, det var ikke nyfødt, det var kanskje, det var rundt et år da, type. Ja, ja, da begynner det å bli seit, ja. Ja, så, ja, men jeg skjønner jo det, men det bare, akkurat Dennis, da satt jeg, noe dårlig søvn jeg bare hørte. Men hadde du sagt det motsatt, så hadde jeg sittet og bare, jeg skal gi deg en valp på 3 måneder, ja. Her, og så får vi se hvordan det går. Ja, ja, ja. Det var kaos, og jeg var alene i tillegg, det var jo brutalt. Jeg kjøpte han mens jeg var i et forhold. Ok. Men det skulle alltid være min hund, ja. Men min daværende kjæreste, hun gikk på skole i Lillehammer, ja. Men så jeg tenkte jo at når jeg får hund, altså, vi kommer jo til å dele på da, altså vi kommer jo til å, ikke sant, ja. Selv om det skulle være min, men vi kommer til da, vi kommer til å komme til Rønna, men så ble det ikke, det ble 100% alene, hva blir det, alene pappa, ja, ja, ja. Bare en liten valp, ja. Jeg skjønner jo at det er mye jobb, for det blir sikkert lett å tenke at jeg har jo en tante som har 3 hunder. Ja. Jeg ser jo da at det går jo ikke av seg selv. Nei da, men nå, ja. Nå går det av seg selv, ja. Nesten. Altså det er jo de turene og mat, men det er liksom det. Men han river ikke ned ting sånn som dine barn begynner å gjøre. Altså, bare, hva er det for noe? Så jeg bare, det er en vas! Ah, det er en vas! Ja, den fikk vi til bryllupet. Mm. Ah, det er ikke den der. Ja, det mest provoserende hjemme her sånn. Den eldste er litt over 2,5 år, ja. Så holdt hun, så har hun begynt å få lov. Vi drikket vanlig glass, ja. Og så får hun til det, ja. Og så er det sånn, står hun og holder deg, så sånn, ser jeg at hun skal kaste det, ja. Så sier jeg sånn, du, ikke kaste det glasset, ja. Så ser hun på meg, slipper hun deg bak, ja. Som en ond, jævla drittunge. Ja. Altså, hun er jo trassalderen da. Ja, hun skal jo bare se, hva kan jeg gjøre? Og hva skjer hvis jeg gjør det? Ja.
Den er, ja, da, nå er det jo en tung periode. Ja, så altså får du en på 8 måneder i tidligere oppe det, så da er det ikke sånn, fan, det har vært digg med en til, ass. Men synes du det er best med, fordi det er jo ja, forskjellige venner av meg som, noen vil ha barn tett og bli ferdig med det. Ferdig med det, ha det jævlig dritt i noen år, tungt, eller tungt da, det er jo koselig også, ja. men bli ferdig med det liksom, eller vil du spre det utover til man får sånn, ok, nå er den eldste liksom 5, og jeg sier ikke at man er selvgående når man er 5, men bare sånn, du skjønner, litt enklere å ha med å gjøre, så kan gå til, etter hvert gå til skolen selv, og litt sånne ting. Du er bekymret for at de dør hvis de går på rommet sitt alene på en måte. Det er det. Ja. Hva tenker du om det? Nei, jeg er der litt enig med at nå skal sies at nummer 2 var jo ikke helt planlagt. Helt planlagt, nei. Men jeg er jo veldig fornøyd nå at de er såpass tett, og jeg tenker jo liksom det er fint uten at jeg har lest noe dype studier på det, men jeg tenker at det er fint at de er såpass tett i alder, begge er jenter og har hverandre, og det er jo jeg synes det må være jævlig liksom når du har kommet igjen den tøffeste tida på en måte, og ser lys i tunnelen, så bare yes, men da går vi tilbake til start. Ja. Rykk tilbake til start. Ja, det, vet du hva, det skjønner jeg godt. Ja. Jeg tror jeg slenger meg på den der, og også det med at de, når de vokser opp, så kan de være litt venner, ja, og veninner, og de kan problemer med 2 jenter, jeg har jo 2 eldre søstre, og det er det 4 år imellom dem. Men når det kommer til det å ta klær av hverandre, ja. Det var jo, de lugget hverandre jo til gråte. Okay. Hver dag. Okay, ja. Hver dag. Ja. Så hadde den ene tatt en topp som var den andre sin, og ikke levert den tilbake, og da svarer den andre med å ta noe annet, og så var det sånn, altså fra de var sånn 12 til 19 da. Okay. Så det er, og folk sier gutter er jævlig, men gutter er jævlig i starten. Ja, det er akkurat det. Ja. Og så etter hvert så blir de bare, de sitter på rom og gamer, og så spiller de fotball. Ja. Jeg føler at det er mye mer, jeg kommer til å ha mye mer ha det, altså si at jeg har det lettere nå da, enn en far med 2 gutter nå, frem til de er sånn 6, 7, 8 da. Men jeg tror også jeg kommer til å ha det jævlig mye tyngre fra de er 13 til 17. For da tror jeg det kommer til å være mye sånn der jeg hater deg, og smiller døra der. Litt sånn utspekulert hat også, de vet hva de skal si for å såre deg mest. Ja, det er akkurat det. Ja. Og jeg ser på den her 2,5-åringen nå at hun, altså hun prøver jo, prøver seg på sånn der og, hun har det latent det med den der glasset som hun slipper. Hun er jo, hun har jo ondskap i seg. Ja, og så kan jeg kan sitte og si at altså jeg sitter på, eller driver, legger den yngste på soverommet hennes, og så er hun inne på soverommet med samboeren min. Så hører jeg spør moren sin om noe, og så sier hun nei. Så det går ikke lang tid for å tikke over veien. Det går på gangen bare pappa, og så spør meg om akkurat det samme. Kan jeg få en dinosaur-kjeks? Ja, det er akkurat så. Har du spurt mamma? Ja. Nei. Lover du? Ja. Ja. Ja, det er akkurat... Ond? Ja, det er... Ja. Ond unge? Ja, ond unge. Ja. Så, men det er jo, men det er også sånn der nerd å si, da, men det er jo jævlig gøy også. Ja, men er det ikke den der når du kommer hjem? Ja. Det sier alle som har barn. Når det er slitsomt, men når du kommer hjem etter en lang dag med noe tut og kjør, og så se barna dine. Ja. Det er bare sånn som i dag, da, så er jo, det her blir spilt inn på mandag, så jeg har liksom vært fri i dag fra barnehagen og sånn. Og det har liksom vært, jeg har ute i Østmarka i hele dag med de to, og liksom gått tur og vært på lekeplasser ute der og sånn. Det er tungt til tider, men det er jo, det gir jo mer enn det tar, føler jeg. Ja, det er det. The juice is worth the squeeze. Ja, da, ja akkurat det, ja, det, akkurat det der. Man må minne seg selv på det. Det er jo morsomt å se for seg, altså, for vi kjenner hverandre ikke så godt. Nei. Men og det å se for seg at du er i Østmarka og går tur med, og du, den ene er i vogn da, kanskje. Ja. Og den andre går selv. Ja. Så du må prøve å ha kontroll på, som vil på en måte gjøre alt for å provosere deg samtidig. Og at det også er en side av deg, for jeg ser deg jo egentlig bare når vi gjør stand-up sammen, og da ser jeg jo bare komikeren. Jeg ser ikke familiefaren. Det er veldig fint, det er fint å se for seg. Folk er mer enn de 15 minuttene på scenen. Ja, og så blir det sånn der, når jeg ikke snakker så mye om det heller, så blir det kanskje sånn der, vanskeligere å se for seg, kanskje. Ja. Og så er det jo en, du er jo en maskulin mann. Du er en hockeyspiller, liksom. Ja. Så det er enda søtere å se for seg, at du går på tur med dem i Østmarka. Ja. Jeg føler egentlig det er... Nøklevann, eller? Ja, faktisk. Ja. Vi bor jo på Mangler. Ikke sant?
måtte ut der for å få tre soverom. Ja. Det går ikke så bra med stand-up. Ja. Nei, ikke gi opp det justudiet. Kom deg tilbake på benken og fullfør. Et og et halvt år igjen. Et og et halvt år. Kom igjen. Nei, det dumt. Det så dumt. Skal bli komiker, du. Skal du fucket gjennom mange millioner i året på å være jurist, du? Nei, fuck det. Skal være, det er mye bedre å gå hånd på... Hånd til munn. Ja, hånd til munn og 200 000 i baksmell. Men hvordan er det med... har du studielån nå, da? Nei. No, ingenting? Nei. Åh, deilig. Ja. Det er sånn jeg gnir inn i trynet til alle venner mine som har studielån. Nå har jeg snart nedbetalt det, vet du. Det jeg jobber med. Jeg har studielån, ja. Men du har studielån? Ja, jeg trodde jeg fikk det nå selv om... Du fikk stipend, liksom? Eller sånn, ja, stipend. Ja. Nei, jeg har studielån, ja. Ja, fordi det synes jeg er det beste med å ikke få vitnemål. Ja. Så det var sånn, dere har studielån, ja. Det er ikke gratis å gå på sånn hans, altså. Nei, men det er gratis å stryke på videregående. Det er gratis. Ja, ja. Nei, jeg har studielån, det er noen 100 000, ja. Nå er jeg det veldig inne, beklager, men det er det eneste positive ved å ikke ha utdanning. Ja. Nei, det skal jo, ja, det, hvis jeg ikke fullfører i tillegg, så er det jo ekstra... Ja, det blir surt. Det er ekstra surt, ja, for det er jo virkelig som å kaste inn i peisen og tenne på. Ja. Men så må man lure seg selv med å si det at, jo da, men det er jo de der opplevelsene du har hatt, da, som du har gjort deg til den du er i dag. Du angrer på noe du har gjort, ikke noe du ikke har gjort. Ja, det er akkurat det. Ja, du skal angre på at du... Du kommer ikke til å angre på at du satset på humor. Det er ikke lang tid før det er bare... Ja, det vet jeg ikke. Men det går i hvert fall så lenge det går raskt og raskt oppover. Ja, så lenge det går riktig... Så lenge det går fremover, så er jeg fornøyd. Så, ja. Og, da hjelper det å bli nominert til litt priser og tut og kjøre. Ja, det er hyggelig det. Det var, jeg fikk også beskjed om det når jeg hadde Apropolis i podcasten. Ja. Altså, du må huske på det at det er utrolig mange som har vært der du er i dag som ikke er noen ting. Og det var rett under den ståprisen. Ja. Og igjen snakker han av erfaring. Igjen. Ja. Og så kanskje om 12 år så finner du en eller annen veldig populær komiker å krangle med på VGTV. Og så plutselig så får du også en karriere. Ja, jeg får håpe på det. Så ordner det for meg. Men nå har vi jo, ja, vi har holdt på en stund, men jeg vet ikke, har du litt mer tid? Ja, absolutt. Fordi jeg hørte du sa jo det som jeg tenkte skulle spørre om, fordi du sa det i stad at du jobbet som trener med tennis. Og så, ja, men sånn... Ja, du jobbet som trener med tennis? Eller tennis, sånn ja, tennistrener, instruktør kanskje til og med. Tennistrener. Tennis. For du var vel sånn der jeg skal bli tennisproff. Jeg var det lenge. Ja. Jeg var det lenge. Var det egentlig så innså jeg også ganske tidlig at jeg ikke kom til å bli det. Oh, ja. Heldigvis. Okay. Fordi da jeg spilte. Så du gjorde det motsatt av meg, du, da. Jeg brukte det, jeg var 23, ja. Og du og jeg, ikke sant? Ja, jeg fikk en sånn aha-opplevelse midt i fleisen da jeg var 14 år og spilte EM. Og da var vi to fra Norge, og de to fra Irland. Vi var liksom de fire eneste som fortsatt gikk 100% på skole. Og da var vi 14 år bare. Resten var sånn akademi. De var jo litt sånn, litt skole innimellom og sånn. Det var ikke fulltidstennisspillere når de var 14, men liksom de gikk på akademier og trente liksom sinnssykt mange timer hver eneste dag da, med de beste trenerne som finnes liksom i Spania og... Er det ikke det sånn Kasper Rudd? Ja, ikke sant? Ja. Sånn, han gikk jo på Vang, vel? Ja, ok, jeg tror han gikk på den Nadal-akademien. Ja, ikke sant, og det, så gjorde han jo det etter det, da. Okay, men, ja. Så det var vært mer sånn, han, altså, poenget var i hvert fall, liksom, da var vi sånn, oi, shit, er det sant at alle fader meg spiller på akademi, og da trener du liksom, si, 6 timer hver dag, da, med proffoppfølging, og du får måltider, og du får litt sånn skolehjelp av noen på F-dagen der, og så lå vi i tillegg langt bak. Ja. Vi var blant de dårlige, vi var på nedre på en måte halvdel da, nivåmessig. Mm. Og når da alle de andre trente mye mer enn oss i tillegg, og mye proffere og mye riktere, opplegget i Norge var ganske revet da også. Det er blitt bedre nå, men allikevel. Så var vi bare, tenkte jeg i hvert fall sånn, ok, matten går ikke opp her. Nei. For at jeg skal bli proff, når jeg allerede er et stykke bak de beste i Europa, og de trener mye mer enn meg, og så videre og så videre. Og dette er bare min aldersklasse, det er ikke sånn at når du er proff, så spiller du bare mot de som er født samme år som deg. Det spiller du mot alle. Mm. Så jeg skjønte egentlig da at jeg blir ikke proff.
Men jeg fortsatte å spille litt og liksom holde det ved like, men da kanskje trene liksom 3 ganger i uka da. Ja. Så da de andre i Norge på min alder trente jo hver dag, fys før skolen og tennis etter skolen. Altså, de kjørte 2 økter ofte da, som er jo ganske mye, men det var jo ikke nok. men da merket jeg at da jeg slapp ned skuldrene og bare ga opp drømmen litt, så hadde jeg det mye morsommere med tennisen. Jeg hadde det. Mye kulere. Okay. Og nivået falt ikke så mye. Altså, det var egentlig bra. Jeg spilte med livsgnist. Mm. Jeg koste meg. Og da, når det ikke betyr alt i verden for deg, så er det jo lettere å prestere. Så jeg spilte egentlig bedre etterpå. Så jeg vant jo NM 2 år etter det. Etter at jeg på en måte sluttet å satse. Og gjorde det? Og var i finalen 2 år etter det igjen. Altså sånn, det var bare, åja. Så hadde jeg jo noen, på tennisbanen så hadde jeg noen styrker som var liksom det taktiske kanskje. Var veldig god til å gjøre motstanderen dårlig. Så jeg var litt sånn ekkel å møte. Mourinho. Ja, jeg var litt ekkel og kunne være litt kynisk og ekkel å møte. Så det var på en måte min styrke. Og den mistet jeg jo ikke. Nei. Men jeg jogget ikke før skolen og sånn da. Da jeg var jeg ferdig. Ja. Men det var jo kult å få opplevd mye. Og reise. Jeg har jo reist, ikke verden rundt, men Europa rundt. Og så var vi i USA og spilte uoffisielt VM og hadde Christian Ruud som trener. Og det var fett. Det var jo ting som jeg er veldig glad for at man har fått gjort. Og så kan jeg se tilbake nå sånn, og se på French Open, er jo den, det startet i går da, og pågår i 2 uker fremover nå, så er det jo sånn 2-3 spillere som er med der nå i dag, som jeg har slått. Nei. Så det var et par av de som var under oss på nivå, som faktisk tok steget da. Så det var litt, egentlig litt irriterende. Altså, egentlig litt sånn, faen, jeg kunne klart det. Men mest sannsynlig så hadde jeg nok ikke treningstalentet. Men nei. Nei, det er jo så klisjé som når du har blitt Oslo Vest tennisspiller og nå har fått blitt hektet på golf. Ja, men hva er det sånn at det blir jo et dumt spørsmål kanskje, men sånn, ville du heller vært tennisproff enn komiker liksom? Var det så tennisgira? Altså, da hadde jeg jo egentlig ikke nødvendigvis de største ambisjonene om å bli komiker. Da var det egentlig bare at jeg elsket Espen Eckbo. Okay. Og bare gikk rundt og parodierte hans karakterer, som er jo egentlig veldig kleint å tenke tilbake på. Du gikk mye blackface på Oslo, på Vestkanten. Veldig mye. Kjørte Ernst Øyvind hele Slendal barneskole. Nei, det var liksom det bare at jeg syntes at det var fett. Men jeg tenkte ikke at jeg skal bli Espen Eckbo. Nei. Så da, altså, jeg hadde nok tjent mer som tennisproff, ja. Sånn heter det, sånn. Jeg tror Kasper hover inn litt mer enn det jeg gjør. Ja, men du klarer det, du også. Men jeg har litt, jeg har mange venner. Ja, du har mange venner. Jeg har et rikt sosialliv, jeg ser familien min mye. Mm. Og han har aldri vært på Kongsving Kulturhus. Det har du. Mest sannsynlig sa han ikke det. Nei. Sånn. Det har jeg. Det er litt sånn, nei, jeg tror nok det landet på riktig, riktig fot der, da. Mhm. Og det var jo liksom, det begynte å skli ut med den der, etter den EM i 14-årsklassen, det begynte å snuse, og begynte å drikke litt i helgen og sånn allerede da, ikke sant, 14-15 år, ja. Da var det jo på en måte, det var et åpenbart valg jeg tok også. Mm. Det var jo, jeg ville jo heller leve det livet jeg levde og lever nå. Ja, ja. Det er egentlig jævlig gøy at, for du er jo åpenbart mye mer selvinnsikt enn meg, fordi jeg var jo... Det er 23, da skal du ha fått... Da skal du standhaftig. Ja, så det var jo... Ja, for jeg var jo med... Jeg spilte U18-VM med Norge, og da spilte vi også mot de beste i verden. Og det var sånn her... Vi spilte jo mot Kanada i gruppespillet, og der var det sånn her... For de som ikke vet da, så er det sånn... Ok, det er... Ja, de er best da. Ja. Og da husker jeg vi hadde garderobe siden av Kanna. Det var flere på det laget som sleit med, på det norske laget, som sleit med selvinsikten. Mm. Vi hadde garderobe siden av Kanna, den der teampraten før kampen der. Hvis du har sett det, det var ikke det dummeste å sett. Vi skal gå ut og slå dem. Og sånn skikkelig klisjé, sånn der, det er gåvmennesker, vi kan ta dem, liksom. Ja. Og så husker jeg vi tok hjelmen inn i midten, sånn der amerikansk fotballstemning for... Og så går vi ut på, så tror jeg det tok... 12 sekunder, så lå vi under. Så var det 1-0 til Kanada. Så. Men det er sikkert noen av de som spilte på det laget som vant VM nå, da. Ja, det er mange av de gutta som spiller i NHL nå. Som, det er jo jævlig fett å ha spilt mot dem også, da. Ja. Og, så, men da så er det også, det må jo sies at det er ikke bare sånn, enten så blir jeg
verdensmester, eller så må jeg slutte. Det er, nei, det er jo mulig å holde ting gående og ha glede ved å spille på frisk og være en decent frisk spiller i 15 år. Det er jo forskjellen fra tennis og hockey, da, at det er jo folk som spiller i Norge som lever av å spille ishockey, liksom. Mm. Men det er jo vel ikke... det er bare Kasper som lever av det. ja, ikke sant? Så, men det er jo det der som jeg sa i sted, det er jo sånn her... Ok, si at du får 400 000 da, for å spille ishockey fra du er 20 til du er 35 da. Mm. Når du er 35 da, sitter uten vitnemål og aldri hatt en jobb i livet ditt, da, da har du enten... Da skal du være glad i hockey. Ja, og da skal du ha investert mye bitcoin for at det skal være verdt... Det var litt mer det da, på en måte. Ja. The juice wasn't worth the squeeze. Ja, akkurat. Ja, det var akkurat det. Ja. Men sånn som på Slemdal da, sånn som når du vokste, da er det sånn, var det sånn veldig sånn her, føler du at du har sånn her veldig sånn Bærum oppvekst? Sånn her, altså, folk som ikke er fra Oslo Vest vil nok si at jeg er veldig Oslo Vest. Ok, ja. Og ja på det spørsmålet. Hmm. Men jeg vet jo også hva slags folk som er på Oslo Vest. Ja. Og min familie er ikke noe... Vi er på en måte de minst Oslo-vestete på Oslo-vest. For det skulle jeg si, for jeg, når jeg prater med deg og ser deg, så tenker jeg aldri sånn her, han er et rassør fra Oslo-vest. Ja, det håper jeg ikke. Og jeg har jo gått på NTG Bærum, så jeg vet også sånne rassør som finnes. Men Christian Mikkelsen er jo fra en mye mer Oslo-vestete familie, da. Ja, ikke sant. Og mye sånn rikere og lenger opp i Åsen og sånne ting. Så han er jo egentlig mer. Ja, ikke sant? Ja. For det er jo gøy, for samarbeidet med er jo lærer på Slemdal skolen da. Er det? Ja. Yes. Så, ja. Og der er det sikkert mye drittunger, men det er sikkert også enda flere drittunger på Svenstuen, ja. Som er en liten kilometer lenger opp. Og hun jobbet jo før hun begynte å ta utdanning, så jobbet hun jo som vikar rett etter videregående på Snarøya. Ja. Og der er det mye drit. Jeg driter i dem, for hvis noen skulle høre som vet hvem det er, så vet de hvem det er. Men da var det jo, når hun jobbet der, så var det da en jente som het Chanel, som bare gikk i Chanel-klær. Er det kønt? Nei. Ja, det er sykt. Ja. Det er jo, men jeg var jo også, jeg tror nok, hvis man ser på bilder av meg fra ungdomsskolen kanskje, fordi på barneskolen så var jeg jo bare fotball og tennis, da var jeg sånn sportsgutt. Ja. Men på ungdomsskolen, når man begynte å klirre litt i baggene, og du begynte å legge en bleiesnus under leppa, og da gikk jo jeg med, da hadde jeg jo hårbånd og hår ned til skuldrene, og øredobb, og brydde meg veldig om at det måtte være riktige klær og sånn, ja. Og ble dritskuffet når alle på skolen liksom gikk med Canada Goose-jakke da, og mamma kjøpte, eller jeg fikk en jakke av foreldrene mine til jul, og det var en sånn en slags fake Canada Goose, sånn, ja. Som en sånn, det er jakke og det er pels på hetta, men det er ikke the shit liksom, ja. Og de var veldig nøye på at vi ikke skulle få de tingene, det var jævlig irriterende der og da, men som jeg er litt glad for i etterkant, men det var jo, men et eksempel, altså søsteren min var mye mer ekstrem enn meg. Okay. Hun var, da hun gikk på Midtsund ungdomsskole, som er den verste ungdomsskolen i verden. Okay. Det er bare drittunger der. Okay. 100% drittunger. Ja. Så var hun så bertete og så Oslo Vest at hun, når hun ble kjørt til skolen av mamma og meg da, som skulle videre til den andre skolen, så ba hun mamma om å stoppe bilen 150 meter ned i gata, så ingen skulle se hva slags bil vi kjørte. Fordi det var for dårlig bil. Det var en Mitsubishi et eller annet da, ja. Og hvis ikke det er, hun bare sånn, kan vi ikke bare kjøpe en Audi eller noe da? Kan vi ikke bare få en, kjøpe en fucking Audi eller noe da? Vær så snill liksom, det må ikke være BMW, men bare en enkel Audi, og hun kjørte jo brunkrem og solarium daglig og var helt platinablond og var helt, altså, ja. Så det var jo sånn. Men jeg håper at jeg er unikt det verste, ja. Selv. Det er som lillebroren til samboeren min. De er jo da fra vestkanten, de også. Og så var det et år, for han er jo da... Hva synes hennes familie om at dere har flyttet til Manglerud? Nei, altså, det var jo... Jeg tror det var litt...
Og jeg har kødda han det på scenen liksom, at de var jævlig bekymret da, og spurte hvordan vannkvaliteten var der liksom. Fordi jeg ville tro at moren til Christian Mikkelsen for eksempel, hun hadde oppriktig lurt på det. Ja, ja, ikke sant. Hvordan er den liksom? Ja. Nei, så det var, ja, det var, men det var jo det vi hadde råd til da. Så det ble det. Ja, og to kids, så da må du ha litt plass da. Ja, det er det. Men han lillebroren til samboeren min, han 7 eller 8 år yngre. Så, og jeg og samboeren har vært sammen i 10 år, så jeg måtte sette han vokse opp litt da. Mm. Og det var et år hvor han fikk en jakke til jul, som kostet mange, mange tusen. Ja. Og da feiret faren sin jul hos mora si, og så passet ikke den jakka. Så i stedet for å dra bytte han, så gikk han bare og la den i UF-konteineren. Nei. Tuller du? Nei. Hvor gammel var han da? Ja, 15-16. Han skjønte ikke. Det er mulig å bytte den. Eller verdien av penger. Ja. Det er bare det. Og det er samme som vi sleit litt med. Også, for så vidt. Eller søsteren min kanskje spesielt. Ja, ja, ja. La den i uffen, ja. Ja, så det er jo noen som går i slippers i desember da, med en jævlig fin jakke. Så det er, det husker jeg, det jeg synes var så fantastisk gøy. Ja. For det var sånn der, en helt ny verden for meg. Har han blitt en ordentlig fyr? Ja, veldig, veldig ordentlig fyr og veldig lite. Han har flyttet til Torshov og har blitt litt mer sånn grunnløkka Torshov-fyr. Ja. Ja, nye scenepublikummer. Ja, ja, det vil jeg si. Han er, det har vært en del å se på her. Ja. Han er litt mindre der. Men det er veldig sånn her rart fra for, jeg husker med en gang jeg kom til liksom, de første gangene jeg var og besøkte de på Snarøya, for de hadde liksom et hus, hennes familie er fra Snarøya? Nei, de er vel egentlig fra Røa, ja. Men så flytta da min svigermor og hennes nye mann hadde et hus på bryggene på Snarøya med båt. I Langåddveien, eller? Ja, nei, kanskje. Det er eneste gata jeg kan på Snarøya. Ok, der er brygga der båtene kommer inn og ut. Ja. Folk står med golfbaggen der og, ja, ok, skjønner, ja. Men jeg hadde for eksempel da aldri spist hummer før. Nei. Så jeg visste ikke hvordan jeg skulle knekke. Så da var det, ja, men det kan jeg slite med også. Det er ikke ofte jeg spiser hummer. Nei, ikke sant? Så jeg var liksom, hvordan, jeg måtte liksom satt etiketten? Ja, jeg måtte spørre hvordan åpner en klo her. Ingen, de lurte på hva helvete er det han har tatt med seg hjem. Ja. Men det skal sies da at de er jo veldig sånn her, veldig lite sånn her, vi er jævlig rike og ser ned på da, så det er litt deilig. Men jeg har vært på noen 50-årslag der hvor det liksom stemningen er litt mer sånn her, jeg har jåt, hun er kåt, altså. Ja. Ja, men det er jo, det var skummelt nå fordi altså faren min og moren min er ikke så rike som man skulle tro, kanskje for en sånn Oslo Vest-gjeng da, fra det, for alle fordommer og så videre. Men pappa feiret nå 70-årsdagen sin sammen med bestevenninen sin, og klientellet der er det sikkert noen milliarder, ikke sant? Og det var liksom første, eller andre, altså kjæresten min hadde hilst så vidt på mamma og pappa før det, bare en kjapp i et kvarter, og så var det liksom første inntrykket av altså Rasmus sin side, sin familie og deres venner, på en måte. Ja. Og hun tror jeg fikk altså, så bakoversveis. Altså, det gikk en fyr. Han er verdens mest charmerende fyr, da. Det skal si, så det finnes ikke noe vondt i han, men det er en kompis av pappa som gikk rundt med, han hadde, det ble feiret på et sted på Frognerseteren som heter Sporten, som er litt sånn arrangementslokale. Og han hadde da vært selvfølgelig da i 50-årsdager og 60-årsdager og brylluper der opp igjennom. Så han visste hva de hadde i baren der. Okay. Og for å si sånn, han har jobbet med vinimport i sikkert 40-50 år. Ja. Så han har litt peiling på ting. Så han hadde jo da medbrakt på inneren i forskjellige sånne lommelerker. Så hadde han hadde både rødvin på lerke, som jeg synes var noe av det syke, aldri hørt om det. Ja. Men også da forskjellige typer whisky, for han visste at de ikke hadde den whiskyen han likte der. Så han hadde medbrakt. Whisky. Men du klager på stedet om det er snobbet eller harri. Altså, det er jo begge deler. Ja. Det er jo, men når han smiler og bare, altså, jeg er en gammel mann. Ja, ikke så, ja. Og jeg liker den type whisky. Mm. Jeg liker virkelig ikke den de har her. Nei. Hvorfor skal jeg da tvinge meg gjennom det? Ja. Og betale penger for å kjøpe noe jeg ikke har lyst på i det hele tatt? Mm.
da tar jeg med litt grann på inn der. Jeg helt med deg. Jeg helt enig, jeg skjønner det veldig godt. Men allikevel, det var noe med det å gjøre det. Å kjenne så godt til et festlokale helt øverst i omkollen. At du vet nøyaktig hva de har i barn der også. Ja, det, så, nei, det var litt legendestatus. Han er jo en legende, selvfølgelig er han det. Men er det litt sånn der på de festene, er det litt sånn der hva skal jeg si, målekukk liksom, altså penger og jeg synes jo pappa har veldig snille venner, jordnære til å være, så nå høres det ut som at han bare henger med milliardærer, det gjør han ikke. Nei. Jeg tror ingen av de er milliardærer. Nei. Men sånn, mange sitter godt i det. Men de er jo, det er en grunn til at de er venner av pappa. Det er fordi de er hyggelige folk. Og selv om de sitter godt i det, så klarer de å oppføre seg. For du har jo de som er hakket over der igjen. Som er rasshørt, ikke sant? Som er helt spetalen. Ja, ikke sant? For det var en det, er også, det blir jo kanskje litt harre nå. Men det var også på det, en 50-årslag jeg var på ute på Snarøya der også, hvor det var en som sto i en sånn her ring og bare hørte på folk snakke om ulike ankre på båter, så jeg bare sto der liksom. Og så er det en som går og tar telefonen her borte i 2 minutter, og så tilbake, ja, det var 3000 det. Sånn der. Ja, såpass. Ja, sånn, det kan jo bli litt sånn, og da tenker jeg bare sånn her, Det er vel et faresignal med en gang noen begynner å snakke om hvor mye de tjener. Ja. Så er det også bare, for det første så er det egentlig ganske uinteressant, og så er det en sånn utrolig harrig refleks. Og så det er liksom, og det virker jo som om de som gjør det, eller som hvis de har kjøpt en ny bil, jeg har kjøpt en ny bil nå, det er helt konge, jeg digger den bilen og kjører den. Men så er det de som sier, jeg har kjøpt en ny, og så kommer det med bilmerket, modellen, og jeg har kjøpt en ny Lexus NX 300H F-Sport. Og den, ikke sant? Og så er det så detaljert på, ikke sant? Og den lå ut egentlig til 8,50, men jeg fikk den jo for 1,1. Jeg synes den lå for billig ute. Så skal jeg si hva ting koster, og hva de måtte bla opp for ting. Så når de ikke blir spurt om det, da er du et så jævlig nørd menneske. Jeg bare ikke klarer ikke å forklare hvor nørd jeg synes du er. Du må si prisen på ting. Og si at du har kjøpt en hytte på Gjerlo, det er helt konge. Drømt om det lenge. Jeg har kjøpt en hytte på Gjerlo til 17,4 millioner. Det er litt dårlig, for da har vi 7 baderom. Og ikke sant, da kan du ha litt gjester. Da kan du ha litt. Vi har en 4 etasjer, det er 2 jacuzzi, og så blar det ut, og da blir det bare, ok, du må dø. Ja, det er akkurat det. Du må dø. Men heldigvis er det ingen sånne folk i vår omgangskrets. Nei. Men det kom jeg på nå. Det var jo bare lettest da. Jeg så et klipp på Instagram som kom opp på Reels der, hvor du bare, Miami, det er billig, ass. Ja, det var jo topp 3-podcasten med brandfakler, tror jeg. Ok, ja. Jeg tror det var topp 3 brandfakler. Vi hadde Dan Bichoy som gjest. Ja. Han hater ikke brandfakler. Nei, han... Men det mener jeg at Miami er jo ikke billig, men det er bra valuta. For penger, ja. Jeg var jo på Miami med Henrik Flatseth. Ok, ja. Og det skal vi gjøre til en årlig greie. Ja. Vi har jo hørt om Miami og hørt at det er helt sinnssykt i alle år, så vi tenkte, nå må vi prøve det. Vi må se hva the fuss is about. Og så drar vi dit, og vi vet jo at det er dyrt, men vi vet jo også at vi får en opplevelse. Ja. Og at vi ikke skal gjøre dette ukentlig, liksom. Mm. Så, og da var det bare, vi satt jo, på et tidspunkt så satt Henrik og jeg bare og lo. Ok. og lo, fordi det var så godt. Ja. Det var så next level. Jeg er ikke noen sånn der feinschmecker på mat i det hele tatt, egentlig jeg. Han er litt mer feinschmecker på det, men det var bare så godt, og en sånn opplevelse som jeg bare, åja, mat kan være dette. Ja. Og når vi satt der da i time etter time, og vi fikk påfyll av vin, og så mye vin vi ville til hver rett, og det var jo de flotteste viner, uten at jeg vet hva det er for noe engang, men bare sånn, og den maten vi fikk, så satt jeg igjen etterpå bare, det her var verdt hver eneste krone. Ja. Det var så digg. Og det var selvfølgelig ikke noe man skal gjøre så veldig ofte, men bare det har gjort det. Huka den på bucketlisten, og så bare, ja, det skjønner jeg. Okay, altså, så jeg mente ikke at det var billig, men det sa jeg litt for å provosere, fordi det var topp 3 brandfakler. Ja, men det var gøy. Men det var value. Ja, for money, var det faktisk. The squeeze, nei, the juice was worth the squeeze, for å... It was. Ja, for it å fullføre. Worth it. Ja, ja. Det var en nydelig callback, så jeg er fornøyd. Nå fant jeg 1,50 der.
1,50. Ja. Ja. Vi, altså, og vi må jo som komikere gi seg på en callback. Det er ofte god stemning. Ja, ofte lurt. Så det var jævlig hyggelig at du gadd å komme og hele pakka og hva heter det for noe? Velsigne meg med ditt åsted. Så... med ditt åsted? Nei, hva heter det for noe? Med ditt... velsigne meg med ditt... Heter det åsyn? Åsyn heter det. Åsyn, åsted er vel... Åsted er der hvor du, det, ja, folk har blitt drept. Drept, ja. Ja. Er, men det er... vi får se. Kvelden er ung. Ja, du skal dra og trene. Så ja. Det har vært veldig, veldig hyggelig å få til å være, og bli bedre kjent med deg også. Nå føler jeg at jeg egentlig at jeg har pratet da. Men litt av poenget. Ja, jeg har fått et litt mer innblikk i ditt liv. Da. Ja. Koselig. Ja. Da er det bare takk for oss da, og si god kveld og god morgen, eller hva enn det er. Ja, god, ha en fin eftan. Fin eftan, ja. Ha en fin eftan. Ja, deilig.